mine venner. Jeg gruva så intenst til det greiene her. Vet du hvorfor? Fordi det er Tottenham mot Arsenal. Åh, jeg hater den kampen her. Jeg hater den litt mindre nå som Kane ikke er med. Men jeg hater den fortsatt. Jeg har sjeldent en god følelse. Og det har jeg. Jeg har egentlig en sånn generell følelse på alle Arsenal-kamper, men ikke Tottenham. Den er alltid bingo i min bok. Og da har jeg med meg en Tottenham-supporter også, noen som bare forverrer hele opplevelsen. Og jeg tror han også gruer seg til å ha en Arsenal-supporter ved sin side. Det er Tete Lidbom, legenden. Altså, kanskje Norges feteste fotballfan, fotballmann. Sånn generelt sett, han er bare rå. Både når det kommer til stil, men også uttalser, legacyen hans. Han har holdt på med Heia fotball podcast fra NRK i nå snart et 10 år. Er vi klar over hvor syk det er? Han er en hedersmann, en kulthelt innenfor sporten. Og jeg gleder meg til å snakke med han, både om reality-opplevelsen hans på kompani, gym, om historien hans i NRK, og ikke minst skravle om fotball og hvorfor han endte opp i Tottenham. Så får vi se hvordan det går med matchen. Jeg er alt for spent, og i dag så grugleder jeg meg ikke. Jeg gruer meg egentlig bare, ja. Det er det jeg gjør. Var du ute i går? Ja, det var... Faen, hva var det? Vi var både på innflytningsfest og 30-årslag. Oi, dobbelt? Dobbelt, ja. Og den er heftig også, med 30-årslag. Ja, ja, ja. Så til ingen ringer inn. Andrine Hegerberg. Nei! Jo, jo. Så det var topp stemning. Yes, hvordan var det? Ja? Det var helt nydelig, fordi du hadde liksom fotballfolk, ja. Kultur, humorfolk, ja. Folk fra bygda. Ja, fordi du var slått sammen med Neby-venner og hennes venner, ja. Typ. Ja. Alpinfolk, fordi du har vært skadet og hengt masse med. Ja. Det var liksom bare masse folk, og alle bare... Det er jo mega hyggelig. Ja, ja, det var helt perfekt. Det ble en sein aften på deg, da. Jeg prøvde å dra hjem tidlig, men det var litt vanskelig. Ja, jeg ser det. Ja, fy faen. Hva tenker du da? Der er vi, vet du. Nei, hva jeg tenker, jeg har hatt så rolig og fin selvtillit inn. Ja. Til liksom for 24 timer siden. Ja. Og så er det bare det samme gamle stresset. Jeg har vært dritstresset helt fram til, ja, si et kvarter siden. Da fikk jeg trua. Da fikk du trua, ja. Så du har snudd det, da? Jeg satt en bong på 4-1, jeg heter. Oi, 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 oi. En 4-1-bong, ja. Nei, jeg har prøvd å holde meg unna og tippe noe sånt her nå, fordi så Tottenham har vært nå. Ja. Helt fantastisk. Det er akkurat som du vil at Tottenham skal være. Ja. Men igjen, det her er på en måte den første ekte utfordringen. Testen, ja. Sorry til alle United-fans ut der. Men det er helt utvilsomt den vanskeligste kampen. Og den er veldig sesongdefinerende nå. Altså, nå er det et City som konstaterer at de vil jo vinne igjen. Ja, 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 ja. Og her er det jo plutselig, ja, fort fra topp 4 ned til kanskje sjetteplass, da, hvis det blir tap, ja, på et av laget. Det er bekmørkt. Det er bekmørkt, vet du. Igjen, når det er sagt, det er en viktig kamp for Arsenal innenfor Tottenham. Det er jeg enig i. Det er mye mer forventninger knyttet til Arsenal. Ja. Sånn sett, og på hjemmebane, så jeg er helt med på den. Det er litt sånn, Tottenham har vunnet én gang på Emirates. I ligaen, ja. Noensinne. Altså, Emirates, ja. Å, fy faen. Ja, ja, ja. En gang. Ja, men da blir det 4-1, da. Vi legger oss der. Jeg har gått for altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg det fort vekk blir 2-1. Men jeg har veldig troa på Ødegaard i dag. Ødegaard har vært skarp egentlig hver kamp mot Tottenham. Han har skjønt det her. Han er en av de få som på en måte har en lang nok historie som Arsenal-fan til å virkelig hate den kampen her. Det er et godt poeng. Ja, eller ha hatet i kampen. Men så igjen, har ikke Xhaka med. Jeg føler at Xhaka har vært viktig i alle North London-derbyene. Ja, ja. Så, men jeg skjønte ikke det greiene her. Hvorfor kvittet han seg med Xhaka nå? Han kunne ha fint spilt der et år til. Ja, om ikke to. Han er skamgod for Leverkusen nå. Ja. Ja, men jeg tror det er den der midtbanekabalen som Declan Rice kommer inn der og tar plassen. Men Havertz er jo en som også bekler rollen som Xhaka hadde i forrige sesongen litt. Men ikke på Xhaka-måten. Nei, absolutt. Nei. Ikke på noe som helst måte. Tenkte at vi i 2023 kunne sitte og si at Xhaka er en mye mer giftig spiller enn Havertz.
Det er ikke bra, vet du. Sinnssykt mye bedre foran mål. Ja, men nå, jeg følte ikke med på startoppstillingen engang. Hva er Saka? Nei, Havertz i startoppstillingen. Det fikk jeg ikke gjerne. Jeg er bare opptatt av at Raja startet, for der også er det jo greier. Det er et eller annet rart som foregår på den keeperplassen til Arsenal nå. Men, altså, Teta virker som han har tatt en snarvei til det å være Pep nå. Ja, han ja. At han er sånn, jeg skal lage meg selv. Utfordringer. Hva tenker du om Arteta? Nei, men han er jo en helt fantastisk trener, ja, ja. Men han virker litt sånn. Åh, for faen, nei, er vi i gang? Nå er vi i gang. Nei, men han virker litt sånn ikke selvopptatt, men han tar seg selv selvhøytidlig nok til å tenke sånn, vet du, jeg har klart det her på såpass kort tid. Nå må jeg skape meg sånn klassisk Pep-utfordringer. Hva med to gode keepere? Hvordan blir stemningen i troppen? Det er et kjempegodt poeng. Det var sånn, hva om jeg kjøper han Chelsea-floppen og får han til å score? Ja. Ikke sant? Altså, det er litt sånn, det virker som han bare prøver å gjøre ting litt vanskelig. Tar et par sidequests for seg selv, bare sånn, ja. I stedet for, hvis han bare hadde latt vær, solgt Ramsey da, i det minste, kjøpt Raya og fått inn en andre keeper, men det blir jo ikke bra stemning av å ha Ramsdale på benken i sånne kapper som der. Det er jo Arsenal som legger bilder av begge to som holder rundt hverandre og god stemning i keeperleieren, men jeg tror, tviler sterkt på at det er gøy å ha en god sesong, og så blir en ny keeper signert. Jeg kan si mye om Ramsdale, men akkurat der tror jeg han har roet til å si sånn, men hva skal skje med den skittende dressjakke på Ange? Det er ikke bra nok. På North London Derby. Det blir det på North London. Oi, heisann. Ja da, vi tar det helt kule bak her. For det her er første kampen jeg kjenner sånn skikkelig på. Det her tror jeg kan bli for mye følelse for meg, ja. Til å føre en god samtale med det. Jeg synes det er kjempehyggelig at du ville ta turen da. Du, jeg fikk melding av Jon Martin Henriksen som sa det er veldig hyggelig. Ja, ok. Ja. Men det er veldig hyggelig å høre at han synes det var hyggelig. Ja, ja. Og det var vel, jeg regner med, det var Arsenal United. Det var det faktisk ikke. Ja. Det var ikke det? Nei, det var landskampen. Og det var landskampen da? Det var landskampen. Ja, ja. Det er jo, åja, der er du. Så det spørs om det hadde vært like hyggelig da? Ja. Så, men forhåpentligvis utifra humøret til begge. Nei, vet du hva, jeg kan ikke si at jeg håper på uavgjort for at begge to skal ha det bra. Nei. Det kan jeg ikke. Nei, nei. Altså, vi kan godt sitte her etter uavgjort og være fornøyd, men det er jo ikke det jeg håper på. Nei. Men hva tenker du om Tottenham om dagen da? Sånn etter Kane sier sayonara og man vil jo aldri at klubbens beste spiller gjennom tidene skal dra, men når det er sagt, aldri vært en bedre timing heller. Nei. Med tanke på hvordan Ange setter opp laget, med at for første gang så virker som også klubben har tatt liksom generasjonsskiftet på alvor. Ja. Vi har blitt et ungt lag som spiller deilig fotball. Ja, Maddison er vel en av sommerens beste signeringer så langt. For et kjøp? Ja. Det må være offside. Det må være offside, men det er jo noe, det er noe fristende med, det er noe deilig med å se at den bare, at ballen har trillet inn i nettet. Det er 1-0 inni målet i hvert fall. Ja, ja, ja. Ja, men altså, som Tottenham-fan så tar man det, man ja, men det er 1-0 inni målet. Ja, men hvordan har det vært, nå har du vært Tottenham-supporter siden day one. Ja, tidens mål. Og det begynner å bli. Ja, det er snart 40 år det da. Snart 40 år. Ja, altså, jeg tippet at jeg kanskje var 5-6 da jeg skjønte at det var, så la oss si 30 år da. Ja. Som Tottenham-fan. Hvordan snublet du inn dit? Det arvet min mor. Ja, du gjorde det? Ja da, hun ble Tottenham-fan på 70. I 80-tallet på grunn av disse vakre argentinerne som kom til klubben. Og så hun har alltid vært anglofil, så veldig opptatt av England og bodd i England. Det er et begrep jeg lærte meg nå nylig. Anglofil, ja. Ja. Jeg tror det har på en måte dabba. Jeg tror nordmenn var veldig mye mer opptatt av England på generell basis før. Ja, ok, så det er ikke et fotballbegrep. Det er mer i forhold til Princess Diana og alt det greiene der. Ja, ja, ja. Ja, okay. Ja, det er te og, ja, okay. Og pudding og det som er greia her. Sånn chips and ja, fish and chips, ja. Fish and chips, ja. Chips and der så er det stopp. Du husker chipsen, men det er også fischen, ja. Så da har du rekt å oppleve noen troféer opp igjennom da? Ja, du spør godt. To. Hvis vi ikke tar med Audi-cupen selvfølgelig, men ja, ja, men det, vi kan ta det. Jeg tar Emirates-cupen veldig, veldig høytidlig. Ja, du gjør det. Sanogo med hat-trick der og åh, Sanogo. Nei, det er jo FA-cup i 91 da. Og Liga-cup i, hva var det da? 2008. 08, synes jeg. 08, ja. At jeg leste. Ja.
Det er de to. Men nå er hvor var du da? Hvor jeg var? Ja. Nei, de kampene, den første så vel ikke. Den var sånn jeg lest på avisa. Ok. Og så husker jeg så høydepunktene hjem til mormor og morfar. Og synes det var helt ekstremt stas. Mens den andre kampen så jeg på pub i Trondheim. Og det var også en helt enorm opplevelse. Da var det nesten ingen andre Tottenham-fans. Det var akkurat som den siste 15 årene, ja. Så har det poppet opp Tottenham-fans. Jeg synes jo det er jeg synes jo det er ganske mange Tottenham-fans, ja. Ja, det har blitt det nå. Ja. Jeg har, i vennekretsen så er det stort sett liksom United og Liverpool du går i. Men jeg har en Tottenham-kompis, og så er jeg den eneste Arsenal. Så vi holder stand der. Ja, ja, ikke sant. Så, nei, så er det liksom, de to kampene har jeg jo da på en måte, husker jeg godt. Og så er det jo den beste og verste opplevelsen var jo på en måte Champions League-runnet, ja. Som da endte i finalen, hvor det viser seg at jeg plutselig igjen på en festival i Barcelona, verdens beste festival, Primavera-festival. Ja. Og så hadde jeg jo sjekket i flere uker før, sånn, bare forsikret meg at de viser kampen. Ja. Det er jo faen meg... Nei, så du ikke selv finalen? Det var 200,000-300,000 mennesker på den festivalen, ikke sant? Men det var bare sånn, vi har et svært Heineken-telt, ikke tenk på det engang. Så jeg går liksom en time før kamp og skal gå inn i det teltet. Ja. Det viser seg at det er jo 200 meter kø. Nei. Så første omgangen, ja. Da Sissoko tar hensen og det blir straffet, det er 1-0 til Liverpool der. Den ser jeg på over skuldra til en engelsk mann som er Liverpool-fan. Ja, det var helt grusomt. Så jeg kom jo inn til andre omgang. Den kjedeligste Champions League andre omgangen. Noensinne. Chelsea City også good shout. Ja, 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 det er sant. Men så der sto jeg liksom sluker og skjønte jo at det her går jo ikke. Nei. Så det er på en måte også oppsummert litt sånn hvordan det føles å være Tottenham-fan. Ja, det er litt sånn stang ut. Ja, stang ut. Det er alltid håpet. Det er kun håpet, egentlig. It's the hope that kills you. Ja, ja, ja. Men det var jo et helt sinnssykt ja, hva skal man si, en sinnssyk reise. Den Ajax-kampen, det var helt sykt. Deilig. Ajax-kampen var det sykeste som har skjedd i fotball noensinne. Ja, på en måte vil jeg si det. Det er vel en topp tre i CL. Men når du har liksom den Barca PSG og Barca Liverpool. Jo, de er jo der selvfølgelig. Men det er også noe med i hvert fall så, ja, slepp den da. Der ja. Men den har aged veldig bra. Fordi Lucas Moura, det var på en måte det var det han hadde. Ja. Og så var det over. Og så var det over. Er han i stallen nå? Nei da, vi skippet han ut. Hvor er han? Han har dratt tilbake til Brasil, så vidt jeg husker. Oh, den har jeg ikke fått med meg. Og så det er digg. Men det er også sånn, Ali var jo også en veldig viktig person i, det er han som har assisten der. Mm. Og det er veldig mange ting og veldig mange spillere som på en måte, det ble piken deres. Og nei, det er Tottenham. Spilte Fernando Llorente den kampen nå, gjorde han ikke? Ja. Klart, han var viktig i hele den Champions League-runden der. Jeg er jo Arsenal, og jeg er jo lovpålagt å hate Tottenham. Ja. Men det er et par spillere der som jeg har liksom hatt litt weak spots for opp igjennom. Det er noen gøye karakterer. Ja, det er mye gøy som har vært i Tottenham. Mm. Sånn, jeg vil kanskje kaste inn Asu Ekotto og Steven Pienaar. Jeg tror det er mine favoritter fra Tottenham. Og Steven Pienaar, ja. Altså, Benoit Ekotto var jo, altså, hvis du har muligheten, les alt som har blitt skrevet. Hør alt som har blitt snakket om han. Han er så karakter. Ja, han er det. Så ikke fotball. Han, altså, fotball var det kjedeligste han visste om. Litt sånn Gareth Bale. Så alle som er innom Tottenham hater fotball? Ja, kanskje. Det var 52 plukket opp på hvilken bil han kjørte. Om det var liksom den feteste bilen, eller bare en liten smart elbil, som plastikkbalje liksom. Ja, han bare bytta biler hele tiden. Legende da? Ja, ordentlig legende. Ordentlig gøy fyr. Ja, for der har jeg inntrykk av at du har, der har du peiling. Nå har du snart kjørt mektig imponerende, by the way, et tiår med Heia fotball. Ja, det er sykt. Her er det mye gode historier. Så jeg tror vel du sitter på mye kunnskap på liksom spillere som har gjort mye fett utenfor fotballkarrieren også. Ja, det er jo ofte det. Det er jo igjen at når man er Tottenham-fan, så blir man jo, man må bare ta liksom glede i ting som skjer utenfor banen. Ja. Og det er jo også litt sånn, jeg bruker det som et triks til å få
folk rundt meg til å bli interessert i den kampen. Hvis det er sånn, jeg må se en kamp, om det er et bryllup eller i en konfirmasjon eller sånn, så kan ikke bare si sånn, jeg skal se den kampen. Du kommer med innsalget. Du må snike inn innsalget, helst en uke før. Så sånn, jeg var akkurat i konfirmasjon. Klassisk Kulusevski. Var akkurat i konfirmasjon, og da hadde jeg sagt det mange nok, alt for mye gøy om Ernst Postecoglou, som igjen gjorde at jeg fikk lov til å sitte under middagen og se kampen uten at folk begynte å mase på meg. Så alle var litt sånn, det her er en viktig kamp. Du gjør alle til litt sånn der semi-Tottenham-fans for å få vilje av dem. Ja. Jeg hyller det. Ja. Jeg må gå rett på betting. Sett en hundrelapp, så blir kampen litt mer interessant. Går den der billig utveien? Billig vei. Ja, men det funker jo, det funker jo ofte det også. Men da blir jeg jo på en måte bare enda mer nervøs av betting. Ja, du gjør det. Ja, så jeg bette ufattelig sjelden på Tottenham-kampen. Man har jo også den strategien med å bette på motstanderlaget for å forminske sorgen dersom det ikke går veien. Hvis du er West Ham eller Everton-fan, så er det kjempesmart. Ja, det er godt poeng. Det er jo litt sånn, du rekker ut så mye odds, men du kan jo bare gjøre det hver gang, så vil du... Da går det veien til slutt. Ja, så går det jo veien til slutt. Det er jo det som er det kjedelige med betting, at du må egentlig bette kjedelig for å tjene penger. Ja, det er akkurat det. Men gi meg noe høye oddsere, så kan heller én gå inn hvert skuddår. Ja. Men Tottenham all time favoritt, er det Kane da? Altså personlig favoritt, så føler jeg det blir for enkelt med Kane, selv om han helt åpenbart sammen med Bale i min levetid har vært det beste. Ja. Men jeg identifiserte meg så mye i væremåten og spillestilen til Ali, at det er på en måte min favoritt. Og så har du på en måte blitt enda bedre grunner til å sette pris på han fyren etter det han kom med. Åpnet seg. Ja. Ja. Jeg bare elsket den spillestilen til Ali. Det er noe av det feteste har skjedd. Det var løkkefotball. Den der goal mot Crystal Palace. Å, herregud. Ja, det er noe av det finere vi har sett i PL. Ja. Men det er... Han har sånn nivå, og misforstå meg rett, han er jo... Hvor gammel er han? 27-28? Ja. Han har jo fortsatt i seg. Ja. Kunne du sett for deg en verden der Dele Alli kommer tilbake igjen til Tottenham? Ali og Kane kommer tilbake om to år. Da snakker vi. Det hadde vært noe. Hurra-sesongen til Ernst. Da har Tottenham etablert seg som et topplag igjen. Ja. Og så kommer de to og bare blir impact subs. Ja, ok, greit. Jeg liker det. Det er vakkert. Jeg liker det. Oh, herregud. Tror jeg på den tiden så har de funnet en eller annen koserolle for Berbatov i støtteapparatet. Berbatov og apropos weak spot for Tottenham-spillere. Ja. Men det her liker kanskje ikke du så godt. Oh. Men jeg definerer jo Berbatov som en United-mann. Ja, det skjønner jeg jo. Altså, han oppnådde jo mer der, men det var jo i Tottenham at det virkelig liksom satt i gang. Ja, det er sant. Ja, nei, så du legger deg på Dele Alli, ja? Ja, men det skal også, jeg må også nevne en til som er sånn, det er det evige svaret til alle som har spilt med og Tottenham-fans generelt også, og det er Moussa Dembélé. Ja, altså, stemmer. I helsike, og det er jo det vi ser nå med Bissouma. Han er i ferd med å ha den der samme insane ballkontrollen. Mm. Og bare sånn, man snakker jo alltid om det å diktere tempoet. Ja. Og det er veldig mange av Tottenham sine beste angrep i denne sesongen her, som er sånn, Bissouma tar tempoet så langt ned at det ser ut som de bare spiller i sakte film forbi motstanderen. Og så er det sånn, da er det sånn det skal være. Da er det sånn det skal være. Men Dembélé, eller sier du Dembélé? Dembélé, sier jeg i hvert fall. Ja. Har den blitt såpass anerkjent nå at han ikke lenger er undervurdert? Ja, det vil jeg si. Ja. For nå er alle sånn, den mest undervurderte spilleren i PL sin historie. Ja. Dembélé. Ja. Nå er han han tipper over på overrated. Men det er veldig hyggelig at han får anerkjennelse nå. Men det er jo sånn, for all del, han var jo helt insane god over en god periode, men han spilte i samme klubben som Modric, liksom. Ja, faen, det er et godt poeng, det. Ja, og han og Modric var ok. Dette er det beste, altså, uansett. Dette er det beste derbyet i Premier League de siste 5-6 årene. Det, ikke prøv å komme og selge inn en Liverpool-Everton-kamp til meg. Liverpool-Everton har vært dødt i hvert fall 3 år nå. Ja, United-Liverpool også. Ja. Her er det action.
Og det, jeg føler at det er et hat der også. Mm. Sånn United og Liverpool. Jeg føler at Liverpool og United begge to hater City mer enn hverandre nå. Ja, ja, ja. Og det jo sånn, jeg liker å kødde med Arsenal-supporter, ja. Mm. Og det jo også en, kødd i vei, mann. Det er en ekte kødd. Men det jo funny at dere kaller for Nord-London Derby, altså. Jeg har vært på Highbury, det er i sør. Ja. Det er bare sånn. Ja, det er god poeng. Altså, når Arsenal-fans. Okay, oi! Oi! Da ga vi. Nei! Hvordan? Kom an inn. Åh, Eddie. Men hva, fan det fan, bare kult, bare ta det. Er ikke det Udogi sin, da? Jeg synes det er en slags blanding. Åh, ja, det er ganske langt fra beina hans. Ja, ja. Ja, til folket som ser på, den her tror jeg blir ganske heavy fotballrelatert. Det kjenner jeg allerede nå. Vi er engasjert i den kampen der, begge. Ja, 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 ja. Men altså, det her er en for bra kamp til å bare prate skit. Men jo, altså, Arsenal-fans som synger Forever North London. Men den er jo pen. Den er jo pen, den er morsom. Der da. Du hadde ikke sagt nei takk til at det var sangen deres før. Neida. Nei da, det er sant. Så må man bare putte noen troféer under den sangen der, så blir det plutselig ikonisk. Det er på en måte vårt problem da, ikke så opptatt av troféer og sånt. Fader, nå kom jeg jo på, jeg skulle jo egentlig ha med en gave til deg, men jeg måtte... Ha med en gave? Ja, men jeg måtte være løpegutt for min kjæreste, jeg skulle hjelpe henne nå. Ja. Så da glemte jeg det, men... Vil du gi den i ordlyd? Jeg kan gi den i ordlyd, ja. Du skulle få en bok. Fordi du har blitt forfatter? Ja, det er sykt. Det er en bok om alt. Ref, egentlig det at du sitter på mange gode historier. Ja. Ja. Alt fotball har lært oss om livet. Både jeg og Sven da, fra Heia Fotball har skrevet den boka. Og der kan du gi en av dine favoritter. Ikke nødvendigvis den som er best, men ja, ja. Din favoritthistorie kanskje. Og det er mye gull der. Ja. Altså, jeg er jo veldig glad i den historien, altså, eller kapitlet som handler om pranks. Ok. Som er, altså, det er så mye rare fotballspillere som har vært igjennom. Ja, de må finne på mye, vet du. Det er mange som kjeder seg, spesielt de som er single. De har jo masse fritid å slå igjen. Ja, de har kjedet seg gjennom hele livet. Og Balotelli er jo kjent for å... Herje litt. Ja. Og bare sånn en pitteliten story fra han er jo da han skulle ta imot City sine akademispillere på en eller annen trening. Det lover godt det. Ja, det lover alltid godt det. Hvor han på en måte, det er så nære bare galskap. Ja. Og han kastet dartpiller etter dem. Det er helt sykt gjort. Tenk om du treffer feil der. Ja. Bare rett i det øyeeplet, rett og slett. Det er helt sykt men, å gjøre. Men samtidig så vet man vet nok om Balotelli til å skjønne at han gjorde det bare for gøy, ja. Men han bare skjønte ikke konsekvensene. Nei. Av hvordan det kunne ha gått. Jeg tror bare Balotelli lider av lav IQ. Ja, jeg tror kanskje han er hakket smartere enn man er redd for. Ja, tror du det? Ja, men jeg tror hvordan bare... Hvordan kan du finne på så mye syk da? Lav impulskontroll og frykt for å kjede seg. Ja, VM i rastløs. VM i rastløs, ja. Men det som skjedde etter det var jo at de var på en eller annen altså sesongoppkjøring. Hvor noen av akademispillerne da hadde klart å bryte seg inn i den godt over 1 million dyre bilen til Balotelli. Ja. Og lagt inn et par, jeg lurer på om det var et par poser med makrell. Som det lå. Det lukte godt. Og steika i sola i et par uker der. Så han, når han kom hjem, så måtte faktisk den bilen bare kondemneres. Det er helt sykt! Ja, ja. Så karmaen tok jo til slutt. Men altså, det her er jo Oslos beste område. Hvis man vil ha action. Ja. Hvis man vil leve livet. Over elva der, det er bedre enn x antall TV-program. Ja, ja, ja. Å, fy fader, du har mye god underholdning der. Ja, her er det mye, mye sykt. Det var... Jeg orket ikke ringe inn til politiet, for det har blitt såpass vant til det, men det var slåsskamp her i går. Det var det, ja. Det er frispark, det. Ja, nei... Jeg bor litt lenger unna. Der er det hakket roligere, men samtidig når det først skjer. Ja, altså, det er gøy. Altså, vi er jo nærmeste nabo til den parken hvor den bussen krasjet, for eksempel. Åja, det er der? Ja, ja, ja. Ok. Det smalt godt. Ja. Det smalt veldig godt. Du hørte det, du sitter der og bare spiser litt middag og bam. Jeg slapp akkurat smellet, men min kjæreste og noen venninna var hjem. Ja. De hørte, men jeg kom da gående fra en annen middag
tre minutter etterpå og lurte på hvem som har fyrt opp raketta. For det lukta... Det er såpass, ja. Ja, det lukta nyttårsaften. Ja. Så det, men det er jo bra, det, ikke, det var ingen som strøyk med i hvert fall. Men det er sånne ting. Nei, for da er det lov å snakke om det. Ja, men det er sånne ting som skjer i vårt nabolag. Når det plutselig skjer noe, så er det sånn, ok, ja. Det er såpass, ja. Ja. Men ellers er det elskeordet der. Ok, ok. Der. Oi da! Det måtte skje på den måten, ja. Det måtte skje på den måten. Romero! Må stol på keeperen Oi, din. Oi, dart! Han tok en medicine. Det er medicine-feiringen. Faen, han gjorde det. Ja, han gjorde det. For å dra opp. Our star boy. Helst. Ja, jeg tenkte jo, vi hadde bare snakket om dart med Balotelli. Mm. Så, Balotelli? Ja, jeg tenkte at det var Balotelli i liste. Nei, den der... Men her er problemet. Jeg klarer ikke godt med å være nedlig, for det er så stekt. Romero har spilt med Juris og Forster. Stoler ikke på egen keeper. Det er det som skjer der. Godt poeng. Ja. Men Vicario er jo en... Altså, misforstående meg redd, det er en legacy som Juri har. Mm. Men det er jo helt riktig tidspunkt å gi den rollen litt videre. Ja, ja, absolutt. Og så vidt jeg klarer å se her, så ser det ut som han har kontroll på den ballen, altså. Ja, det har han. Så det, han hadde ikke gått inn. Han kunne bare latt det godt, altså. Fy faen, det er... Men det er klassisk start da, det er klassisk, det måtte skje på et sånt. Men den er vel fort vekk på mål, så jeg tenker at det her er bonus på fantasy også, ja. Ja, det er fort, men knæ også. Er du noen fantasy-spiller? Ja, jeg er tilbake etter et år uten. Ja. Startet helt sinnssykt bra. Hadde en elendig runde sist. Fordi du dunket trippel Tottenham og er litt patriotisk? Ja, og så har jeg vært knallere. En Arsenal-spiller i en runde. Ok. Og det var egentlig en feil. Enkettia, ja, og han leverte den runden. Ja. Men jeg skal gå hele sesongen uten Arsenal-spiller. Du skulle det, ja. Ja, så det blir den ene. Ja, ok. Og jeg føler at... Ikke under et free-hit når Arsenal spiller mot Luton heller, liksom. Nei, jeg klarer meg uten. Altså. Jeg klarer meg uten. Jeg hyller det. Jeg prøver å holde meg unna Tottenham, men det er sånn, jeg hadde jo Kane hele fjoråretsesongen. Ja, exakt. Det er idiotisk å ikke ha han. Sånn var det, sånn har det vært før. Men jeg skal sjekke om jeg får det til i år, og i hvert fall når det startet så bra, så er jeg sånn, ok, da kan jeg gjøre det, men det kan være at jeg må spise ordene mine her, altså. Ja, men jeg liker jo at folk spiller med litt hjerte også, i stedet for at det bare er det generiske. Jeg synes jo, jeg er allerede drittlei av cap på Haaland, liksom. Ja, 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 ja. Jeg prøvde meg sist runde, og ikke cap igjen. Ja, det gikk ikke det ganske nei, greit da. Nei, det er ute, for jeg kappet av medicine. Fort gjort. Men altså, se på det her. Det er bra, satt kjærmål. Han kneer den inn. Ah! Vicario har full kontroll! Oh, men jeg, unnskyld, men jeg elsker at det er Romero som gjør det. Ja, ja, det skjønner jeg. Ja, det klarer jeg å gått meg litt over. Romero er en perfekt fotballspiller, både for det laget man, for dem som heier på han, og dem som ikke heier på han. For det her er det man må ha mer av. Ja. Folk som tør å være klassetryna. Ja, men fikk vi noen gang se Diego Costa mot Romero? Fordi det hadde jeg likt å sette mer. Ja, det kan være at man så en Wolves-kamp her, men da var jo Costa en skygge av seg selv. Så er det noe med Argentina. Altså, tenk at Argentina, i min levetid, så har ikke jeg opplevd nesten et bra Argentina-forsvar. Og nå har de kanskje de to største dratetrydene innenfor midtstopper fotballverden. Oh, ja, i Martinez og Romero. Otamendi! Otamendi! Apropos boka, Otamendi har jo noen fantastiske tatueringer som er hyllige i den boka. Ja. For jeg måtte jo selvfølgelig ha et kapittel om tatueringer. Ja, du har jo et par du også. Ja da. Har du en Tottenham-tatuering? Jeg har en Tottenham-tatuering, og jeg har en Arsenal-tatuering. Har du en Arsenal-tatuering? Ja. Hva da, fuck Arsenal? Nei, men jeg er jo hverken glad i Arsenal eller pølse, så jeg har en pølse i brød som det står Arsenal på. Hvordan kan... Og det er jo det er perfekt, fordi den tatueringen skjer jeg jo kun når jeg sitter og drit. Ja, fordi du har den på låret, eller? Jeg har den på låret, ja. Jeg kan, altså, ja, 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 ja. Nei, det er såpass. Nå er vi såpass langt inn i videoen at vi ikke blir... Nei, det er akkurat det. Kastet av her. Skal vi se. Hvor mange har du totalt? Jeg har ikke peiling. Men her er det jo da... Å, herregud! Kan du reise deg opp? Ja, ja. Det er helt sykt! Og det som er bra her er at den skjer jo kun når jeg drit. Men her har jeg jo legenden over alle legender, Moussa Sissoko, i Tottenham-drakt, som da spruter modern art på seg selv. Du er en syk fyr, dette.
Nei, det var en, det er en helt fantastisk Tottenham-podcast som heter The Fighting Cock. Ok. Som i hane liksom. Ja, ja. Jeg måtte bare sjekke hvor du ja, det, det er godt, ja, det er et godt poeng til jeg tenkte jeg på. Hvor han ene spør resten av gjengen beskriv Moussa Sissoko med tre nei, med to ord. Ok. Og det var jo den perioden da han var på en måte både verdens beste og dårligste fotballspiller. Ja. Og så sier han ene så perfekt modern art. Altså, Moussa Sissoko er et sånt moderne kunst. Du ser det. Ja. Du forstår det ikke, men av og til så funker det. Å fy faen. Og da, da ble jeg bare sånn, ok, den, jeg må ha en tatuering. Ja. Der jeg får Sissoko på kroppen, men også får inn modern art. Så da ble det den greia. Jeg er helt slått i bakken, jeg. Av begge to også. Det er sånn... At du skulle ha Arsenal på kroppen din ja. Nå, det, åpenbart ikke positiv forstand. Nei. Men nei, det hadde jeg aldri trodd. Nei, det... Kanskje jeg må kontre med noe lignende. Hvem er modern art i Arsenal-kontekst da? Å fy fader, hvem er modern art i Arsenal? Arsenal hadde så mye veldig gode spesielle... Giroud, eller? Hæ? Giroud? Giroud er høyt opp i modern art. Men han var på en måte... Han var litt bedre. Han var litt bedre. Ja, ja. Hadde vært liksom... landslagsperioden til Giroud ja. Så føler han er modern art. Men sånn spisse som ikke skårer når Frankrike vinner. Vi var innom det forrige episode. Sånn at Øsil ikke slår assist-rekorden den ene sesongen her er jo ene alene på grunn av Giroud. Ja, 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 ja. Han nekta Øsil den rekorden ja. Det var det han gjorde. Da tenkte jeg, fuck you. Det gidder vi ikke. Nei, men en Arsenal-spiller som er modern art er noe prøv. Xhaka. Xhaka, ja. Ja, han er perfekt. Fordi, tenkte jeg, han var avskiltet. Ja. Altså, alle hater han jo. Var det frismark? Selvfølgelig. Jeg klabber mye på han. Nei, for han er en av de vakreste fotball-redemption stories noensinne. Altså, han ble bua ut og fikk bare røde kort. Ja. Og det var av med kapteinsbind. Ja, ja, ja. Og så var han plutselig... Han var topp tre Arsenal-spillere i fjor. Ja, klink. Og så er det sånn... Den ene sesongen han får skikkelig til, da tenker vi... Nå trenger vi den ikke lenger. Da er det ut. Takk for nå. Nei, han er faktisk Arsenals i nyere tid modern art ja. Altså. Perfekt modern art-spiller. Men nei, jeg må jo bare si det. Heia fotball er jo et av de beste fotballproduktene i landet. Ja, det er hyggelig å gjøre. Og det jeg er veldig fæl på å kaste ordet legende rundt. Men du er det. På ekte. Det er jo Sven, dere har rocket den skuta der nå i så mange år. Hvor mange episoder er det på nå? 350, tror jeg. Fy faen, det er helt sykt. Ja, ja, det er helt... Har du en favorittepisode som du kan gi shoutout til, liksom, av alle de episodene? Vi fikk det spørsmålet her på fredag. Da var vi i Stavanger på noen sånn bokfestival, eller hva faen er det? Litteraturfestival, dette er sikkert. Ok. Og da... Da svarte jeg Bakenga, tror jeg. Ok. Men det er mer sånn, det er en... Var det litt når han sto opp for seg selv og rasisme? Vi var innom rasisme og sånn, men det var vel også... Han har en helt sinnssyk historie fra da han var på ferie i Kongo, hvor foreldrene er fra. Ja. Som endte... Altså, de var på ferie, okay. Men det endte med at de måtte flykte. Altså, han var på flukt i flere måneder. Fordi det brøt ut en ny borgerkrig. Og så kom de seg ikke tilbake til Norge? Nei. Hæ? Så når han var kid, så var han på ferie i det landet de i utgangspunktet hadde liksom kommet seg unna. Fordi da faren hadde noen politiske koblinger, ja. Så måtte de bare være på flukt. Så han nøyt det chille livet som Norge har å tilby. Ja. Drar på ferie. Til sitt gamle hjemland. Bare sånn casual. Casual. Ja, ja. Havne i fluktsituasjon. Og er i flukt. Og da blir det jo... Det setter Norge litt i perspektiv. Ja. Det er veldig små verdensproblemer vi har å slite med. Vi har det greit her også. Så, men han er også en veldig god historieforteller. Han er morsom. Ja. Bare en jævlig bra fyr. Trønder. Trønder. Altså han heter Mushaga Joar Bakenga. Har han Joar inne der? Ja, never forget altså. Tete... Andreas. Hæ? Heter du Andreas? Ja. Ser? Ja, ja, ja. Oi! Jeg heter Tete Andreas Agbota Lidbo.
Agbota, ja. Ja, så Agbota faen. Det ganesiske. Men Tete, åh, jeg ser jo for meg deg drible nedover kanten, jeg gjør jo det. Ja, det var et bra fotballnavn å ha. Og hvor god i fotball var du? Vi har faktisk spilt mot hverandre, ja, det gjorde vi jo nå, i sommer. Ja, det var gøy. Har vi lyst til å dra opp scoreline der igjen, eller? Ja, den tar ikke jeg på min kappe, altså. Jeg Nei. Kan kaste Fagermo under bussen med en gang, jeg. Han sa jo det etter pause, så sa han: jeg beklager, jeg skjønner ikke hvorfor jeg satt opp på backen. Så sa jeg, nei, det var jo det jeg sa også, ja. Men jeg spilte jo heller aldri back da, fordi det er defensive, eller? Nei, fordi jeg er jo for god til å være på backen, ja. I hvert fall i hans. Men slik jeg husker det, så ble det vel fortsatt 4-0. Det ble 4-0, ja. Men, ok, det ble 4-0. Det var fortjent. Kampen sette under ett. Vi hadde et stort overtak i starten. Ja. Enig. Vi bomma på to straffespark. Enig. Hvem var det som sto i mål for dere? Jo, Kongshavn hadde jo sitt livs redning på Martinus sitt skudd. Ja, den som går via, og så kjører en liten endring der, ja. Og han kom også innrømt at det skuddet jeg fyrte av i første gang, sa han, det var på ekte overraskende vanskelig å ta. Okay. Han var sånn, han så ikke for seg at han skulle, eller at han måtte ta fram dem liksom 98% for å redde et skudd fra utenfor. Men det sesen. Smaker vel fort vekk nesten bedre enn målet det. Ja, på en måte, i hvert fall han kommer bort uoppfordret å si det. Hvis du liksom får en tap in, ja. Men når du får den der av en tidligere eliteseriekeeper, ja. Det smaker jo godt. Det smaker godt. Nei, jeg kan med hånda på hjertet si at jeg var veldig god. Og det som og du var på flanka? Jeg var over alt, egentlig. Jeg har spilt liten potit. Ok, der, sitt den. For en redning! Raja, min geit! Oi, oi, oi. Jeg har glemt Ramsdale, jeg. Vil dere ha Ramsdale? Nei, jeg tar tilbake. Nei, det var vondt å si. Vi vil aldri ha Ramsdale. Og jeg skjønner jo hvorfor dere kjøpte Raja. Og dere fikk den jo foran oss. Den der ga meg litt sånn, ikke at jeg var i live når det skjedde, men jeg har et klipp bare. David Seaman som drar den kloa, ja. Middlesbrough. Ja. Seaman-kloa, ja. Men alt det her er bra, fordi det var et deilig angrep. Det her skjedde ikke med Tottenham i fjor. Nei. Når de møtte Arsenal. Men hvor høyt opp i divisjonssystemet spilte du da? Du, jeg hadde noen kamper i andre divisjon. Ok. Før fulgte 17. Så men du var grunnen... i andre div, ja? Ja. Men... Før du var 17? Ja, altså, ja, 16-17 så hadde jeg mine kamper. Det var ikke mange, altså. Men det var noen. For Strini. Ok. Men fordelen min er jo at jeg har spilt med Tetti på kretslaget. Og spilt masse løkkefotball. Og spilt mot Skjelbred Per Siljan. Så hver gang jeg sier til folk sånn, ja, men jeg var jævlig god, ja. Og så sier jeg, ja, men alle sa jo det. Og så sier jeg jo sånn, og jeg slutta fordi at jeg ikke ville mer, ja. Det var ikke noe annet. Jeg kunne ha blitt jeg sier det, jeg kunne ha spilt Eliteserien, ja. Det er noe vi liker å høre. Ja, det er knallart. Da var det TikTok views. Det er knallart. Men fordelen min er at da kan jeg si, ja, men hør med Per da. Spør Tetti. Ja, den er fin. Og jeg kan bare sånn, de kommer til å si det. Ja. Og det er greit. Så du var oppe i andre. Men jeg var for glad i livet. Ja, ok, så du ble bitt av basilien under rustetida, basically? Ja, eller jeg begynte å spille i band, og innså at det å være backstage er gøyere enn å være i en garderobe. Åh, fy faen, du levde rockelivet, da. Ja. Så jeg begynte å spille tromma, og med en del som var liksom litt eldre enn meg, og reste rundt og levde punkelivet og koset meg med det. Jeg ser det for meg også. Var det der mesteparten av tatueringene du kom fra, eller? Nei, de har ikke. Heisan. Nei, men Brendan Johnson har noe. Da får det bli på det tredje for hans del, altså. Men det her er jo ikke en god omgang av Arsenal. Nei, ok. Der. Ja da! Oi, oi, oi. Det er kamp da, Borg. Det er kamp. Se her, nå renner det ned, og alt skjer. Nei, men Sonny! Men det her skjer rett før pause, og det her er ikke bra i det hele tatt, dette. Det her er ikke bra i det hele tatt. Jeg har vært stressa i hele dag. Nå kommer jeg tilbake igjen. Tre sjanser etter å logge under der. Nekte å gi seg. Faen! Ansible is real, bro. Det er det. Ja. Ja, men jeg Han har vært der i snart 3 måneder bare.
Og jeg, det er et helt annet. Og jeg mener at den troppen her til Tottenham, den er dårligere enn det de har tidligere på papiret. Ja, ja. Hvorfor er de gode? Fordi de har en trener som har gjort det i 30 år. Ja, og en Madison som kommer inn og løser opp litt. Men, altså, den fra Declan Rice, den... Det er ikke 100 millioner verdt. Det der, det er støkt. Det er så støkt. Farvel. Ja, ja. Bye. Åh, det er bra satt da, vet du. Nei, men det er, jeg er enig, det er match. Det er, match. Det er hyggelig at det er 1-1 til pause, liksom. Kjempe. Og det der er et fint mål. Det er Arsas skår det bare drittmål. Wow. Faen, ass. Den kampen her, men vi, ok, det vi... Underbygger igjen din statement at dette er det beste derby det, i England. Det er det vi begge nå kan være fornøyde med. Ja, ja. Altså, det sitter United-fans, Chelsea-fans, Liverpool-fans, City-fans, noe som bare lurer på, men hva skal vi, hva har vi da? Hva kan vi matche? Ja. Dere har ingenting å matche med. Nei. Sorry. Dette er den ekte kampen. Det er det som er veldig gøy med Chelsea også. Chelsea er liksom bare sånn halvveis rival til alle. Ja. Ja. Det er sånn eneste grunnen til at det har vært litt sånn rivaleri mellom Chelsea og Tottenham er jo den kampen da Tottenham mistet seriegullet ja. Til Leicester og også bare bestemte seg for ok, det ble ikke noe seriegull ja. Hva om vi prøver å drepe Chelsea-spillet da? Ja, det var en helt sinnssyk kamp. Det var jo liksom slaget på Stiklestad-vibe over, over hele kampen egentlig. Ja, det var mange hoder som men falt så, altså. Men så har du også en veldig fin rivalisering med Mourinho og Wenger det, ja, ja. Det, men det var med da de satte. To så, til og med damaen min har sett melding ja, den, woohoo! Ja, hun bryr seg lite om fotball. Men er hun Tottenham-supporter? Eller har du gjort litt Tottenham-supporter på grunn av at det kanskje går ut over humøret ditt i helger? Og... Jeg prøvde å være såpass røys og morsom at jeg ga West Ham. Oi! Ja, men det funket veldig bra i starten. Fordi jeg sa sånn, du kan jo hei på Tottenham. Men det er jo litt flatt at vi begge skal hei på Tottenham ja. Det er jo gøyere om vi har et lite rivaleri. Men sånn, det blir for hardt med Arsenal ja. Men West Ham er liksom lillebror. Ja, den var fin. Og så sa jeg sånn, ja, men gi meg noen gode grunner da. Og så hun er jo, hun har jo alltid jobbet med klær. Så hun er interessert i estetikk. Så det er sånn, de har en spesiell draktfargekombinasjon ja. Som jeg regner med vi kan sette pris på. Det gjorde hun. Og så var det jo når Payet var der og Slaven Bilic. Streets will never forget. Ja, og hun var bare sånn, ok, han Slaven Bilic-karakteren der, han kan jeg digge. Hun bare sånn, han er litt gærne, eller? Bare, ja, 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 100%. Og Payet liksom. Men det har dabba litt av, fordi hun ble så investert i mine følelser mot Pochettino. Ja. Hun var bare sånn, her har gutten fått seg en pappa nummer to. Ja. Og nå skjer jo det igjen med Ange. Hun ser at jeg får stjerna i øynene når jeg snakker om det. Så da tror jeg hun er blitt sånn, nei, hun må bare følge gutten og hei på Tottenham, hun også. Ja, det blir mer harmoniske heim, Naret, det gjør jo. Ja, ja, ja. Ja, men da ligger jo Tottenham i føringen hva gjelder første, kampets første røde kort, da. For det gjør det. Skje. Ja, og så ser jeg for meg hvem i Arsenal kunne gjort det. Nei, jeg tror det her er typisk match som Gabriel mister huet på. Ja. Begge Gabrielene kan få... Ja, faktisk. Det er sånn fascinerende med... Der er det faktisk en likhet mellom Jesus og Richarlison der, at de brasilianske begge to. Ja, men så er de sånn... De er brasilianske med litt sånn argentinsk lynne. Ja, at det kan smelle litt. Ja, det smeller litt. Og så går det veldig innover før det da går utover. De men, går rundt og surne på seg selv, og så klikker de på det. Men Richarlison er... Han er helt ja. I egen klass, altså... Jeg har lyst til å sette meg ned med han og ha en slags tete inspirational-kurs. Ja. Og det er støkt å si med tanke på hvor langt han har kommet i livet. Ja. Men jeg tror likevel jeg har noe å bidra med. Jeg tror jeg har noe å bidra med der. Han har ikke spilt en podcaster i 10 år. Nei, det har han ikke. Han ser seg ikke i spillet om morgenen og si at han er kulere enn den fleste. Det er det han må gjøre. Det er det du må gjøre. Ja, for jeg leste et sitat der du sa jeg har skyet selvtillit, og jeg mener at folk burde ha mer selvtillit. Ja. Så du, janteloven, hva tenker du om den? Det er forferdelig. Ja. Helt forferdelig. Den stopper all vekst. Skjønn at du er god og dyrk det du er god på. Hvis du selv skjønner at du er god og anerkjenner de tingene du er god på, ja. Så vil du også ha et humør, en energi og et overskudd til å bidra til andres glede. Ja. Det er i hvert fall min... Oi! Ja, ja, ok. Oi! Ja, ja. Altså, jeg tror ikke du bare skal skrive fotballbøker. Her er det potensial for mer.
Det er veldig gammel, skal jeg begynne med en sånn inspirational channel. Finner seg en sånn ferievilla i Spania i løpet av sommeren. Og bare sitter der og skriver i Torrevieja. Sipper på litt god vin. Ja, og så skal jeg bjuda på. Nei, men det, for meg er det... For meg er det enkelt. Dette var en gøy omgang. Det var en god fotballkamp så langt. Oi, oi, oi. Og det kunne... Det, altså, jeg hadde heller sett for meg at Tottenham skulle lede. Sånn egentlig nå. Ja. Det har jo vært... Konstant kjør. Jeg vil si at Tottenham har hatt de største sjansene. Ja. Det er vel kanskje... Er det 3-2 i store sjanser da? Ja, jeg vil ikke si at målet til Arsenal var en stor sjanse. Nei, det er sant. Det er et godt poeng. Det Romero... 3-1, vil jeg kanskje si. Gjorde det til en stor sjanse. Ja. Oi, oi, oi. Jeg ble helt svettet da. Mitt aller beste Premier League-tips. Mm. Dra til Brighton og se favorittlaget ditt der. Ok. Fordi Brighton er en nylig by, liksom. Chill by, med helt sykt mye bra mat, til en ok penge. Mm. Gøye folk, det er jo litt sånn hurra, nesten sånn Kristiania-stemning der. Mm. Alle får lov til å være seg selv. Altså, England er jo et forferdelig land. Det må, ja, men det er, ja, det er lov å si. Ja, ja, det må være lov til å si. Jeg var der en måned i fjor under kvinne-EM. Ja. Men ja, du da var, så hele kvinne... Jeg var gjennom hele der. Og så er stadionen, selv om den er ny, den er helt perfekt å se fotball på. Mm. Og den er liksom rett utenfor sentrum der, og jeg bare, det er... Var du i away stand, eller? Nei, altså det er jo det som er gøy. Jeg har bare sett damefotball der. Og du har det, ja. Men jeg har jo da sett de høyeste høye toppa og de laveste bunna. Jeg var jo der når Norge tapt 8-0. Oh! Jeg var der, satt med Norge-drakt. Ja. Den... Forsvant under en jakke. Ja, den gjorde det. Ja, ja. På 3-0 der da. Da begynte jeg å dra opp grillåsen. Sitter sånn og skammer seg. Ja, det var helt. Altså, sånn sett så var jeg glad for at det var dame-VM og ikke herre-VM. For det er først og fremst kvinner og familie som er på tribunen. Men jeg kjente trykket allerede. Da var folk bare sånn. Ja. Ja, men jeg har røren med Norge-drakt her. Fordi jeg tror det er mer hånlig stemning der enn det er sånn. Jeg tror det er enklere å ta imot litt med en sånn fuck you. Ja, ja, ja. Men der er sånn, haha. Ja, de ja. Ler av deg liksom. De ler, og det stikk mye det også. I hvert fall når man da ser sitt eget land tap 8-0 i et svært, svært mesterskap med 3-4 av verdens beste spillere på laget. Ref mysterium i Chelsea. Ja. Det er et mysterium på den kvinnesiden på landslaget vårt også. Altså, det er en av de største mysteriene. Og det er så mye å ta tak i. Og så er det også... Det er en del klare paralleller med herrelaget og kvinnelaget nå. Mm. Noe som vi har... Ja, nå begynner vi jo også å ha liksom et par tre av verdens beste spillere fremover på herrelaget også. Men de nekter å anerkjenne hvordan man skal spille for å vinne. Vi har, altså, sånn herrelaget, vi har så lyst til å spille stilig og fin fotball. Mm. Ok, da må vi gjøre det, og så drit i å være i mesterskap. Ja. Da er det det vi skal kose oss med. Mm. Ellers så må du bare se til Portugal. Et lite land i europeisk sammenheng. En angrep og midtbanerekke som ikke ligner grisen, men bakover alltid vært litt sånn shabby. Mm. Derfor så har laget og landet på en måte bare slått seg fast med at vi spiller kynisk fotball. EM er et veldig godt eksempel på det. Fy faen, det er helt sykt at de vant det mesterskapet. Ja, men de vant det. Ja, ja. Hvor fett er det? Og det må jo være helt fantastisk å vinne et mesterskap. Ja, ja. Som Portugal. Fordi tror du, Abu meldte forrige episode, Norge kvalifiserer seg ikke på herresiden til et mesterskap de neste 15-20 årene. Ja, det synes jeg er heftig. Altså, men vi holder jo på å vise det nå at at til og med selv om det nesten gis bort EM-plasser, så er vi i en posisjon hvor det kanskje ikke går. Det er faktisk et veldig godt poeng. Og det er helt utrolig. Men jeg orker ikke. Jeg har liksom aldri opplevd å se Norge i mesterskap, jeg. Nei. Nei, ikke sant? Jeg var akkurat blitt født når Reka satt den inn i Marseille. Ja, og det som skjedde 2 år etterpå der, det var ikke verdt å huske i det hele tatt. Det var bare deltakelse, det, og så var det rett hjem. Det ene målet vi skåret var Thomas Myhre, altså keeperen, assist på. Ja, men det kan jeg like.
Ja, men det, altså, du, det målet er noe av det dummeste jeg har sett, altså. Ja. Det er en ball som bare måkes fram. Den spredt en eller to ganger før Steffen Iversen vinner en hodeduell. Lange, flate baller, det er sånn det skal være. Ja, ja, men da gjorde vi det. Men det var jo det eneste vi gjorde da, det hjemme. Men så jeg er jo så gammel at jeg husker jo VM 94, 98 og EM 2000. Fordi dere har jo hatt Drillo på Heia fotball. Ja, ja. Det må vel være... Ja, det er helt, ja, helt oppe der. Og det var jo... Det var på Rockefeller også. Den er bøs, altså. Utsolgt Rockefeller. Med Drillo som... stakkars mann. Han hadde noen ryggproblemer. Så han sitter der og har aua og hele... Ja, ja, han banket inn på noen paragin 40. Maskinen at han stiller fortsatt, da. Ja, ja, ja. Og stiller hvor fortsatt. Hvor gammel var han da? Ja, hvor gammel kunne han vært da? Han var vel noen og 70, da. Fy faen. Og så sa han det at ja, nei, men vi koser oss med det her. Hvor lenge var det? Og så sier vi sånn, nei, det bruker jo ofte bare liksom en og en halv time når vi kjører live da. Mm. Og da så jeg bare at han var sånn, å fy faen, det er lenge. Og så har vi snakket i en time og et kvarter, og jeg prøver å runde av empati, ja, for den voksne legenden av en mann, ja. Men Sven da klarer ikke å gi seg, så han bare fortsetter og fortsetter. Så til slutt så sitter Drillo i en litt sånn litt for myk sofa, ja, sånn her, og har mistet stemmen. Og så han sier sånn, ja, når han svarer, så sier han sånn, og Sven er bare, ja, det er kjempespennende. Ja, ja, han bare, han dør på scenen. Vi er ferdig, takk for, vi klapper. Så jeg husker, jeg bare tror jeg satt i gang sånn, og da er vi ferdig, ja. Fordi jeg skal ikke ha jeg hyller Sven der, ass. Altså, da, seerne skal få valuta for pengene, ja. Om det så går på bekostning, ja, av en av gjestene. Ja, ja, ja. Nei, hvis han ryker da, så ryker han i Heia fotball, og det er jo historisk. Det er historisk. Ja, fy fader altså. Nei, det er absolutt en av de største vi har hatt. Vi har jo hatt, altså Nils Arne Eggen da. Ja, åh, det er også helt sykt. Det var så sykt. I hvilken episode, sånn cirka? Tipper sånn rundt 100-150 da, kanskje. Ja, for du er jo RBK-fan i tillegg. Ja, ja, ja. Mm. Det er jo det som på en måte har gjort at jeg har holdt ut som Tottenham-supporter. Ja, stemmer. Altså, jeg har opplevd en del gode ting der, i hvert fall tidlig da. Så, men Nils Arne Eggen var for en fet fyr. Ja. Altså, man skjønner... Jeg synes det er vakkert det med... Er det borte eller tredrakta til Rosenborg nå? Det er vel tredje. Det synes jeg er noe av det vakre, ja, ja, ja. Innenfor, ja, i hvert fall draktsjangeren i Norge. Ja, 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 det burde ligge, ja, mener jeg. Men, nei, men man, etter den praten vi hadde med den der, så skjønner man også hvorfor han var så god fotballtrener. Mm. Fordi han har masse andre interesser. Han er nørd på så mange andre felt, mm, som jeg tror gjør at han klarer å ha en liten avstand til det. Du kan være Pep, men det finnes det så få av, ja, som kun tenker fotball. Mm. Men hvis du har andre ting som gjør at du også kan blande inn andre interesser og følelser i spillerne sitt liv, ja, så får du en annen gang i det da, som jeg tror er superviktig. Så nei, han var altså ekstremt fett fyr, ja. Nils Arne Eggen, altså. En sann legende. Sann legende. Rest in power. Og det kan du også bli ytterligere i dag, for her, Tete. Ok. Her er de tidligere deltakerne. Oi, det er en sterk gjeng. Og David Mokel, den Western-drakta, den er fan. Ja, den er ikke dum. Den er fin, altså. Den er ikke dum. Og så har vi Jo Martin, som ikke, ja, ville stille i fotballdrakt. Nei, selvfølgelig. Men dette her er basically poengsystemet, okay, på de som har deltatt i fotballeksamen. Fotballeksamen, ja. Så den skal du opp i nå. Oi, oi, oi. Og det er en quiz med maks 15 spørsmål. Ja. Det er 60 sekunder. Ok. Og hvis du ikke kan svare på det, mm, så sier du pass. Ja. Men utover det så kan du gjette så mye du vil. Ok. Så du, jeg sier et spørsmål, svarer du feil, så sier jeg og du kan fortsette å gjette. Wow. Helt til å si pass. Men hvis Abu ligger på 4 poeng. La oss bare si at jeg ga Abu hjelp også. Han fikk 2 spørsmål etter at Tia var ute. Ja. Altså, Jon Martin vet, han har veldig mye mer inni hjernen enn det jeg har. Ja. Sånn fotballmessig. Så jeg vil jo slå Jon Martin, og i hvert fall slå David. Ja. Han ble født i går. Ja, han gjorde det. Han fikk en bare spørsmål om det som har skjedd den måneden, eller? David stilte jo i episode 2, så ja, da var det litt mer av de generiske spørsmålene. Nå, ja, nå kommer vi jo litt ut på her. Å, fytti. Så det er derfor jeg vil egentlig plassere liksom de som har deltatt nyligst, ja, over de som ender på samme poengsum. Ok, ok. Ja.
Nei, men jeg skal gjøre mitt beste. Jeg er veldig, veldig spent på det. For det, altså, du konsumerer jo mye fotball, det gjør du jo. Det gjør jeg, men det gjør også at jeg bare må fjerne. Men det er ikke noe falløy der, altså. Det er det ikke. Nei, altså, nei. Tror du meg, jeg sier alltid at jeg skal vinne. Ja. Og så gjør jeg det sjelden. Men den som intet våger, intet vinner. Det er helt riktig. Okay. Og Diversen sa det, hvis ikke du skyter, så skårer ikke du. Ja, faen, det er et godt poeng. Det er ikke verre enn det. Nei, det er ikke verre enn det. Så da tenker jeg, du går for skudd nå. Jeg går for gull, jeg. Det er sånn det skal være. Ja, okay. Espen stortrives på førsteplassen. Ja, det skjønner jeg. Det, og han har på seg Arsenal-drakt. Han har det. Ja. Jeg skal prøve å dra han ned. Ok, Tete, ja. Da starter vi om 3, 2, 1, kjør. Hvilken andre divisjonsklubb har tatt seg til en historisk NM-semi i år? NM-semi? Pass! Hvem var norsk landslagskaptein før Martin Ødegaard? Herregud, det går sakte! Pass. Hva heter Neymar sin nåværende klubb? Al-Ettihad? Nei, Al-Ittihad? Nei, han... Nei, pass igjen. Shane Long satt PL-rekord i 2019, men for hva? Raskeste mål. Riktig. Dejan Kulusevski har dobbelt statsborgerskap, Sverige og... Mosambik? Nei, faen, det var det da. Hva var det? Nei, pass. Hvem har fått flest røde kort gjennom karrieren blant aktive fotballspillere? Ramos. Riktig. Kan du nevne to av de totalt tre klubbene Leskedrikken Prime sponsor? Arsenal og United. Nei. Arsenal er riktig. Fader, Arsenal og Liverpool. Chelsea. West Ham. Nei, pass. Supporteren i Tyskland eier 51% av klubben sin takket være DFL-regulering. Hva heter regelen? Var det to poeng? Du kan få tre nå. Hva heter regelen? Og den her er vanskelig, så jeg er villig til å gi deg enda et spørsmål etterpå. Jeg kan si spørsmålet en gang til. Supporteren i Tyskland eier 51% av klubben sin takket være DFL-regulering. Hva heter regelen? Den heter 51% din. For et nytt forsøk, du er i nærheten. 51-regel? Nei. Faen, det her vet jeg jo egentlig. 50 pluss 1. Riktig. Du får den. Du skjønte at jeg visste det. Du er inne. Det var 50%. Det er et vanskelig spørsmål. Ja, takk. Ikke si det til noen. Nei. Og så, bare sånn for å avslutte. For å komme av til Abu der. Nei, men du har prestert på i hvert fall likt nivå som Abu er. Så du får en til. Ja, det er mørkt. Hvor mange FA Cup-seiere har Arsenal? Og det er mange. Ja. Det er den mest vinnende. Er det 11? 12? 14? 14. Har du ikke vunnet 14? Det er 14. For jeg husker at 8 av dem har kommet liksom de siste... Ja, det har vært mye... 10 år, de siste 20 årene. Nei, det var ikke det beste jeg har levert i mitt liv. Men var det tidspresset som tok knekken på det? Jeg tror det var, hvis jeg skal være ærlig, så tror jeg det var de litt for festlige dagene jeg har vært igjennom. Ja. På fredag så var det jo da litteraturfestival i Stavanger med påfølgende kveldtakkonsert. Mm. Og jeg ble med og DJ'a sammen med Marcik og Marvin for kveldtak etterpå. Ja. Det ble sent. Ja, men det tror jeg på. Og så var det innflytningsfest og 30-årsdag i går. Så jævlig. Vet du hva, jeg synes det er gyldig. Ja da, det er ikke en unnskyldning, det er en forklaring. Ja. En god formulering da. Oi. Men det, jeg liker konseptet. Ja, nei, men det er bra. Og så er det alltid åpent for comeback. Jeg kommer gjerne tilbake her. Det sier jeg nå. Uavhengig av hvordan det andre ganger. Ok, men det er hyggelig. Det tror jeg er lurt. Fordi det er nå smeller det andre ganger. Det er jo favoritten til hver sane fotballsupporter. Men før det blir for intenst, Tete. Ja, så vi har skrevet mye om fotball. Mm. Men du har jo gjort mer enn som så. Ja da. Du har vært med på to meget gode reality-konsepter i min bok. Yes. Det er... Var det først kompani eller var det først gym? Det var først gym. Og gym synes jeg er et av de mest undervurderte reality-programmene i Norge. Realityens Moussa Dembélé. Ja, rett og slett. Kanskje. Ja, ja, men altså, det er på ekte fram til det jeg har holdt på med i høst, det gøyeste jeg har gjort av reality. Ja. Jeg synes jo måten det klippes på, storylines, og nå må du arrestere meg, ingenting er scripta.
Nei, det er vel Da er det helt sykt de storylinesa der. Den sesongen jeg var med på, ingenting som var scripta, men det de er gode på er at de lar hver enkelt person skape seg en karakter. Ja, de sier ikke bare sånn vær deg selv. De er litt sånn, husk på, du er her for å lage underholdning. Dra på. Og det gjør jo det gøyere. Og så er det jo ikke alle som på en måte har den evnen, så da, det gjør dynamikken enda gøyere også. Da er det noen som er inn der og tar det 100% seriøst. Og så er det andre Karsten. Som er Karsten. Cecilie, MMA-Cecilie, var jo også, tok det 100% seriøst. Men klarer likevel å liksom lage underholdning da, sammen med oss andre som mest var der for å bare kødde og ha det gøy. Men kicka konkurranseinstinkt inn på et eller annet tidspunkt? Flere ganger. Flere. For det er jo gym. Og er det ett sted du kan bruke boys be boys, så er det gym. Det er gym, ja. Altså, jeg sto jo skjelt ut en 14 år gammel håndballdommer på denne tidspunktet her. Ja, den kampen der er helt syk. Og da ser du også hundvinden som må våkne litt. Jeg går fra å si liksom, det her er et av mine stolteste øyeblikk. Jeg skulle ønske min mormor og morfar levd til å kunne skje det, til at jeg står og kjefte opp en 14 år gammel gutt. Jævlig gøy. Som om jeg har kontroll på håndball. Så altså, jeg har spilt én sesong av håndball. Og jeg husker jo ingenting av det. Du var innom håndball, ja. Jeg var aldri det, vi, hele fotballlaget, når vi var sånn 15, startet et håndballlag. Vant. Og så skjønte vi at vi gir oss på topp. Ja, okay, det var en av oss som fortsatte å spille håndball, tror jeg, etterpå. Og det var Sande Sagosen. Det burde ha vært det. Men han lignet på han, ja. Fordi, han gjorde det, ja. Altså, har du sett håndballspillere, eller? Altså, de er jo svære. De er så svære. Ja. Altså, jeg skjønte jo fort at hvis jeg skulle spille håndball, så må jeg være en sånn liten prippenving. Og det gidder ikke. Og så få lav til å spille basketball, eller? Ja, vi hadde en basketballsesong også. Men vi hadde en clean gæren trener som Hannes nå vet du, Hannes kondisjonstrening. Hva er det der? Hans kondisjonstrening var å få oss til å varme opp inn i hallen, mens han gikk ut i skolegården. Og så sa han, nå er det klart. Og da skulle vi springe rundt skolegården, og da hadde han preppet liksom 200 snøballer, så han kastet etter oss. Oi, det var såpass, ja. Det var kondisjonstreningen hans. Ja, det er artig variant. Ja, det var artig variant for dem som Men det funket kanskje ikke for din del. Det var for meg funket det bra, for jeg er jo glad i å springe og er relativt rask. For de tregeste på laget så funket det jo ikke i det hele tatt. Ja, for de fikk kjørt seg. Ja, og så er det jo sånn at det da blir det nesten mobbing. Han er absolutt tregeste som bare vet at det her blir helvete. Ja, og du er jo et mye lettere target hvis du ikke beveger deg. Og hvis du får et par ordentlig harde snøballer i kroppen, så slutter du å bevege deg. Så han dreit i å kaste på oss som spr. Og det er vanskelig å treffe, vet du. Ja. Så han bare måka på den. Ta punchingbaggen. Er det pedagogisk? Beveg deg da. Er det gøy? Ja. Ja, det er kjempegøy. Så ja. Så gym, en fin opplevelse. Kompani, mektig imponerende. Det er jo et år siden, så vi kan jo gratulere med en treplass uten å føle at det er noen spoilers. Det er ikke noen spoilers inni der. Hvordan var det? Det ser ut som et helvete. Det er et Oi. Hands! Nei, det var hodet. Han tok den med nesa. Dommer! Ødegård. Mest Romero-måten å redde et mål på noensinne. Den skal til VAR. Og er det Romero-disaster class? Men det så litt ut som han bare fikk en rett i planeten, altså. Neida. Det gjorde den. Det er derfor ikke. Hvis ikke den går til VAR. Ja, det Det er ikke en naturlig posisjon, altså. Det er hands langt. Den hadde gått rett inn. Altså, det eneste som kan skje. Men altså, hands-regelen. Er det noe av det dummeste som er? Den er dum. Jeg skjønner meg ikke på den fortsatt. Men det der er jo Men hands-regelen. Ja, nei, det må jo være. Den er klink. Hvorfor leker dommeren så deilig? Nei. Han der er jo den dommeren som er mest opptatt av å være i gymmet da, i Premier League. Og det ser man. Det er ikke din dag i dag, Romero. Nei, uffa meg. Nå begynner jeg å få vondt da. I starten var det gøy. Ai. Vi kan ta opp tråden på kompani etter at det her er avgjort. For det her er massive. Altså, det som kan skje her nå er jo da at Arsenal skårer 2-1. Romero enten får rødt kort eller header inn 2-2. Du skal ikke se bort ifra det. Altså, fotball er så det er så kaotisk at det alltid skjer sånne ting som man tenker, nei, det er jo ikke mulig. Men så er det jo mulig fordi det er fotball. Som ofte så er det mye usannsynlig som skjer.
Ja, skal du peke på spotten? Eller? Å nei, han skal se. Da er det over. Hva er det å se på? Da er det over. Da er det straffe. Men hva er det å se på? Han skal se om den treffer Anna. Men det er så stekt, det greiene her. Så jeg får oppriktig vondt av deg og Tottenham-folket. Det gjør jeg. Men jeg tar det. Ja, det skjønner jeg. Ja! Den hadde han ikke lyst til å gi. Fisefin, den. Kristian Romero, nå er det. Jeg er ikke så god på å godte meg sånn alt for mye, men jeg tror Twitter koker nå. Nå er det så. Eller X. Ja, ja, X eller hva. Men ja. Men det, nå klarer jeg faktisk å tenke såpass langt frem i tid at det gjør jo, bare skje for deg neste dag. Oppgjør, ja. Og da blir det spennende å se hvor Romero legger seg. Om han er sånn, stole såpass til lagkameratene at jeg bare kjører en rød kort med en gang. Bare må få ut noe sinne. Man klinker ned en Jesus i første mulighet. Ja. Men ok, sett den her da, Saka. Kom an. Det er jo den eneste fordelen vi har, da, at Saka er litt shaker på straffer. Jeg vil heller at Ødegaard skal ta den. Ja, hadde Ødegaard stå der, så hadde jeg blitt sånn, fuck det. Nå er jeg fortsatt litt sånn, alt kan skje. Stang ut, for eksempel. Ja. Eller brenner den over. Please. Nei, jeg klarer stang ikke ut. Se på. Det er stang ut. Han ser litt nervøs ut. Får inn litt luft der. Han kommer ikke til å sette den. Og jo da, han satt den smart midt i. Get in! Åh, fy faen, så deilig. Den kampen her, altså. Og den er ikke over. Den, nei, er, så vidt, nei. Den er så vidt i gang. 53 minutter! Ja. Ja. Oi. Ok, jeg må ha. Vil du ha øl? Eller? Jeg tror kanskje jeg må ha øl. Ja. Jeg tror det er tid. Igjen. Oi, han fortsetter. Du bør ha. Da må du ta sånn sin da. Vet altså, du må fylle på her. Det Saka holder på med nå, det gir meg litt sånn throwbacks til Walcott ut på båra med 2-0-signen. Ja, det er sant, ja. Det er fin, jeg, nå. Det var en opplevelse. Ja, her, ja. Ja. Muggestil. Ja. Klart det skal være mugger. Det er klart det skal være mugge. Ja, men jeg kjører. Å, nei. Ja. Nei. Ja! Nei. Den kampen her. Kan vi slutte med det? Hvor kom det fra? Å, fy faen. Nei, men nå. Skjønny! Jeg har en dårlig følelse. Hva er det her? Fytti helsike. Det her er en sånn kamp. Hvor var du faktisk? Jeg måtte bare ta det med ro til kompisen min, da. Og så sendte du det før eller etter meldingen? Nei, skåringen mener jeg. Altså før så skrev jeg at det blir 2-2. Strart. Ja. Strart. En slurk møll, og han sier strart. Oi. Han er så rolig også, vet du. Ja, men se, momentumet er så favør Tottenham. Men det er det som er mest imponert over den jobben Ernst har gjort. Ja. Alle kjenner til konseptet Spursy. Ja. Og Tottenham har vært sånn i så å si alle tider. På et par måneder så har han fått en gjeng til å bare tro. Ja. Det er sånn, hva er det verste som kan skje? Du skårer selvmål, men da må du prøve igjen da. Ja, jeg synes ikke det virker det som det er noe sånn bottle-mentalitet. Ja, han fikk det. Det er kjempebra, Kai. Kjempebra. Da er vi i gang igjen. Da er vi i gang igjen. Men det er det, jeg har liksom hatt trua, og jeg orker ikke komme meg med på det toget der. Nei. Men man har jo lyst til, ja, til å ha trua på. Han virker som en trivelig fyr. Ja. Han har alt som skal til for å være en bra fotballspiller. Men han er en kløne. Og ikke bare det, nå er selvtilliten skakkjørt. Ja. Og en fotballspiller uten selvtillit, det skal mye til for å få han tilbake i rytmen, altså. Hvis man skal lage god TV, så burde man sette Havertz og Richarlison på et bord med verdens største inspirator. Og så bare, nå skal vi prate ut om det, gutta. Ja. Dette må gå. Ja. Nei, det er nok. Sleng inn Timo Werner, Harry Maguire, et par til, så er det der. Så blir det den parterapi-greia. Ja. Peder Kjøs sitter i midten der. Ja, det er jeg klar for. Oi. Nei, men jeg tror selvtilliten er helt knekt hos den gutten der. Så hva skal til for at den skal opp igjen, det vet jeg ikke. Ok, men nå må jeg få det her litt på avstand. Det er for det 30 min igjen. Kompani, Tete. Kompani! Hvordan var det? Du, det er sjelden jeg følte meg mer privilegiert enn å være med på kompani. Ja. Fordi det er en forferdelig, men også fantastisk opplevelse. Life changing? Ja, på mange måter. Og så tror jeg kanskje jeg var
Jeg nok både liksom fysisk og mentalt i, var i liksom god stand når jeg gikk inn der. Så det var ikke sånn at det var mye som måtte repareres. Nei. Men å få liksom bekreftelse på at en del ting man kanskje ikke får bekreftelse på til vanlig, sånn, ok, det funker. Mm. Og... Fordi hvorfor ville du være med til å begynne med? Fordi jeg hadde sykt lyst til å være i militæret når okay. jeg var ferdig på videregående. Og jeg husker jeg meldte meg opp til liksom, utlandstjeneste. Gjorde det kjempebra på sesjon. Altså overrasket meg selv. Mm. Men jeg tror kanskje at jeg gjorde det så bra og var såpass giret at de var sånn, ja, men da kan vi melde han inn i januar. Ja. Så da blir det et halvt år der. Og da fant du på ting å gjøre inne. Ja, jeg kjenner på presset. Det er litt lei meg for at du, for jeg kjenner på presset. Så ble jeg sånn, ok, da må jeg studere da. Ja. Og det var det egentlig det siste jeg ville. Så jeg studerte halvveis medievitenskap. Helt til jeg bare sluttet. Og så bestemte jeg for at ok, jeg skal komme så langt jeg vil uten å studere. Det har jo gått bra det. Det har gått greit. Ja. Det har gått greit. Men da ble det en motivasjon da. Ja. Men da husker jeg hele veien at jeg var lei meg for at jeg ikke fikk tatt turen i militæret. Så det var liksom helt, helt perfekt med kompani. Ja. Og så er jeg jo en fyr som... Så ble det berret på deg og... Det ble berret. Det var liksom... Det var målet. Ja. Og det var så mye fine folk som jeg var med der. Og også den måten som... Det befale skjer bare rett igjennom deg og gir deg tilbakemeldinger som du ikke klarer å gi til deg selv. For hvordan var normen din ut igjennom? Altså, var du alltid norm og så oppover, eller var du nedom? Jeg var på norm, og så var det litt over. Ja. Og så tror jeg var den første noen gang som hadde kommet helt opp. Helt opp. Og så var jeg der, og så gikk jeg til litt over igjen. Ja. Så sånn sett så hadde jeg jo en smooth reise. Men det jeg tror det visst for mange som jeg var med der også, var jo at jeg gjorde jo masse feil. Så det Heisan. Jeg gjorde masse feil og dumme ting, men stort sett så var det jo med en god tanke bak, eller at jeg prøvde jo. Og det tror jeg var liksom en øyeåpner for flere der, at det er sånn, du skal jo ikke være perfekt. Nei, og så pusher du deg bra også. Husker jeg korrekt i at du ikke kunne svømme før? Jeg hadde så vidt lært meg å svømme året før på en uke med grunde. I forbindelse på grunn av at du skulle være med? Nei. I forbindelse med at et TV-konsept i NRK. Og så var det med grunde? Ja. Det er random. Ja, det er sykt random. Nei, fordi det er så mange som drukner i Norge. Så NRK hadde et arrangement som het Hele Norge svømmer. Ja. Så Abu var med der med Mayo. For han kunne heller ikke svømme. Så da loste jeg opp en frykt som jeg kanskje bare hadde liksom skivet bort. Fordi er det frykten for å dø liksom, eller er det for liksom hva som er i vannet og hele pakka? Ja, frykten for at jeg ikke er god nok til å svømme, at jeg ikke klarer å holde meg flytende. Ja. Så Grunde loste opp den på en halvtime. Såpass? Der jeg plutselig bare var i et sånn kjempedypt basseng og pratet med, han prater jo masse, og jeg prater masse, så vi bare pratet, så sa han sånn, bro, nå har du gjort det du sa at du ikke kunne gjøre, og du har gjort det i en halvtime. Og ikke registrert. Og du har ikke tenkt over det. Nei. Og da er det sånn, ok, da har det vært en sperre som har gjort det da. Ja, for det er jo helt sjukt. I finalen så svømmer du jo over et bra størrelse innsjø, holdt jeg på å si, med en sekk og hele pakka. Ja, det var jo i fjorden, basically, med klær på, men det skal jo sies da, at jeg svømte jo baklengs de første 10 minutterne. Ja, men svømmer du, så svømmer du. Ja, altså jeg prøvde, jeg ga meg aldri da heller. Men, nei, så jeg fikk jo kjørt meg. Det var veldig mye vann. Jeg sa jo det underveis til Dag Otto, men sånn, har du sluttet med kompaniet? Er det Navy vi skal gjøre nå? Er det Marine? Ja, det var liksom mye vann den sesongen. Det var veldig mye vann. Så de tilpasset den etter din frykt. De ville knekke deg. Såpass selvsentrert er jeg, at jeg tenkte at det har jeg kun 100%. Gjort på grunn av at jeg er hjemme. Ja. Og så er jo vår gode venn her i podcasten, Jon Martin, han nevner jo på det. Ja. Grining. Ja.
Ja. Han liker jo å erte deg mer. Ja, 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 ja. Men det er jo noe av det mest sårbare har vært. Men hva knakk deg der? Nei, det som knakk meg var vel at jeg kjente på i starten, så det gikk jo veldig bra individuelt, ja. Men jeg fucka opp i hver lagkonkurranse. Eller jeg kjente i hvert fall på det, ja. Jeg kjente på, ok, jeg er sterk individuelt, da skal jeg klare å bidra inn til laget med mine styrker. Stemmer. Men vi tapt hele tiden. Så de tårene kom jo da av lettelsen av at jeg var med på et lag som vant. Mm. Så det var egentlig frustrasjon som skulle ut, men også en lettelse og en anerkjennelse om at nå går det riktig. Det er veldig captain's mentality, ja, det. Du tar det på dine skuldre, ja, men du er litt cap, du er det, det har, ja, det, men det er nok personlighet. At jeg er ikke noe... Jeg er overbevist om at du Martin grein der inne, han også. Han bare satte foten, ikke ta det med. Ja, ikke ta det med. Ja, men Jon Martin var jo... Altså, han... Fy faen, han er så nydelig fyr, altså. Han er det. Og... Oi! Ok! Det er jo... Det er ikke det rett, da. Ha det bra, da. Det er hvordan? Det er jo en helt huemiss takling. Ja, hold deg til det gule. Takk. Takk. Takk for det. Men hvor... Det er frustrasjon, vi har jo ikke ballen, mann. Jeg skal akkurat si, Nketiah er fortsatt på banen. Ja, han er det. Han ville bare si, hei, hei. Ja, her er jeg. For lite screen time. Men å, mann. I alle dager. Ja, du skal være fornøyd med at det ikke gikk. Det er jo mer gærlig med, ja, den foten. Den der, jeg mener at den er, om ikke rød, så er den oransje. Vi skal være glad for at Vicario løfter foten der. Ja, sant. For den ryk. Jeg synes det er helt sykt at ikke blir varet engang, ja. Der er jeg faktisk... Jeg prøver jo å være... Ok, hva er det som foregår nå? Hæ? Nei, men du skal vite at jeg backer. Jeg greier jo på foreder. Ja, stemmer det. Men det ble ikke tatt med. Det er noe som har fortalt, ja, meg at du greier ned, ja, men det ble ikke tatt med. Det var når Jonas røyk. Ja. For da gikk, ja, alt opp. Da var du langt ned i kjelleren. Da gikk bare alt opp. Og så var jeg helt knekt. Og så får jeg en god klem av Katrine Fossum, ja, den andre forederen. Da knekker jeg. Så jeg var jo stålesatt på at her blir det grining i monitor. Men de klipper det bort. Jeg vet ikke hvorfor de gjorde det. Men jeg er i samme båt, ja. Så det er utelukkende et spørsmål fra Jon Martin Henriksen, som tror at ingen reality noen gang kommer til å knekke inn. Altså, Jon Martin, hvis han hadde vært med i kompani en uke til, ja, så hadde han skrekket, og det er fy faen, for en passning. Helt grov. Han grinner kun for at hvis det noe på en måte, hvis han ikke har kontroll lenger. Ja. Han klarte å være lenge nok i kompani til å overbevise seg selv om en del bra ting, men han var ikke der i det begynte å snu. Der det er bare sånn, du mister all kontroll, ja. Og ting bare blir helt sinnssykt. Jeg vet når jeg hadde knekt. Oi, au. Der røyk det nå, ja. Ai. Apropos der. Knekk, var ikke det der helt. Der røyk. Ai. Det der er det verste man ser, altså. Forhåpentligvis bare en sted. Ja, men for det så ikke ut som at den gikk hele veien. Det er ikke knekk, det er det ikke. Men jeg hater de bildene der. Ja, fordi det der er en. Fader, jeg håper det ikke er ICL-en eller noe som. Ja, det skal liksom alltid koste litt ekstra, da. Ja, det er det. Jeg er på en måte stolt over at den knekken kom. Og det skal jo også sies. Altså, jeg hulker jo så mye at jeg må få hjelp av Ingrid Halstensen til å puste, ja. Og det er jo fordi at jeg begynner jo kun å grine når jeg ser på Masterchef, ja. Australia. Eller ser liksom noe søtt på TV. Gullknapp norsk talenter. Ja, ikke sant? Ja. Da kommer tårene til meg. Ja. Men å grine av mine egne følelser, det gjør jeg nesten aldri. Så det var bare bygd seg opp i flere, sikkert 20 år, liksom. Ja. Så alt skulle ut sånn at det bare tok over kroppen min. Ja. Det var kjemperart. Men du ser at det er så ektefølt også. Det er derfor, ja. Jeg synes det er en vakker sekvens, ja. Jeg synes det. Men det er jo, selv om jeg ikke tenkte på det sånn, det var ikke med vilje, men det er jo noe kynisk, dramatisk med å sitte i liksom militærkostyme, den hjelmen, midt ut på en gressplan. Sånn her, altså det ser ut som jeg har skjedd litt for mange Vietnam-filmer, liksom. Det er noen liksom som burde ta og male det bildet der. Og så ha undertekst, soldier, realizing,
That is good enough. Ja, ja. Det er faktisk det. Det er et svart-hvitt bilde, det. Ja, ja. Med bare det, at det skjer sånn litt rødfarge i den hjelmen som jeg hadde med. Ja, ja, da har du noe sånn fitt i rakkeren. Nei, det var... Nei, men mektig på det ene. Jeg hadde jo fått ekstremknekken. Det var en sekvens der dere skulle liksom telte alene, fikk et riktelse fra en boks og sånt. Du får ikke i gang et bål engang, og da tenker jeg, jeg hadde dratt hjem. Nei, der, hvis jeg ikke hadde fått det bålet i gang. Det er på en måte det, den tingen jeg kanskje er mest stolt av, sammen med å liksom lagfølelsetingen. Ja. Så sånn, det å klare å holde humøret opp. Ja. Det ser ut som om du har det gøy. Ja, ja, ja. Men jeg bestemte jo meg, og jeg bare tenkte sånn, det er jo enda mer, for meg selv da, så det er enda mer imponerende å gjennomføre uten det bålet, ja. På en måte. Når det først har kommet ja, dit, ja, det er mektig på det. At jeg ikke får til det bålet, ja. At da skal jeg i hvert fall overbevise og vise at jeg er tjenestedyktig da, for ja. Det var på en måte målet med den konkurransen. Men det var jo forbannet irriterende når jeg da møter Didrik Store Tangen, og vi begge innser at vi ikke har klart å få bål, ja. Og så kommer vi på, vi hadde jo antibak. Og det er godt poeng. For grunnen til at vi ikke fikk bål var at alt var vått. Ja. Men antibak hadde jo reddet det hele greia. Og en av tingene jeg gjorde for å holde meg våken var å legge inn en fast tissepause, okay. Hvor jeg også lo av meg selv, for man filmer jo seg selv og sånn, ja. Det her ble ut med da, men der jeg lo av meg selv at her er jeg alene på en øy midt ute i skogen, jeg pisser, og så bruker jeg antibak etterpå. Det er faen meg godt poeng. Korona gikk helt i huet på deg. Antibakken der går, prøver å ordne, og bare, at jeg ikke kobler, at jeg kunne gjort sånn her. Ja, men det er jo sikkert noe mer enn når både du og Soli Tangen ikke gjør det. Ja. Har dere blitt for lovlydige til å tenke liksom noen billige utveier fort vekk? Ja, kanskje. For da hadde det vel gått månedstid eller noe? Ja, da var det helt på slutten, så det kan nok være. Pluss at man bare, det viser hva som skjer med hjernen din når du er sliten og ikke har spist mye mat og ja. Ikke har sovet mye og... Man er bare litt på felgen da, ja. Men jeg ville aldri ha byttet bort den opplevelsen, selv om det var jævlig, men det var også... Hva var det jævligste da? Det jævligste var kaldt vann. Det var så mye... Åh, det var så mye kaldt vann. Det var... Ja. Vi frøs veldig mye. Mm. Det var jævlig. Sov ut, noe av det beste. Åh, ok. Sov som et barn. Så du er en telter? Ja, men jeg er en sånn som... Er du i telt på festival også da? Nei, det er lenge siden. Ja. Ja, nei, men jeg er ikke en telter, jeg bare... Jeg søv når jeg må. Ok. Der er jeg blest. En god soldat. Ja, en god soldat. Mm-hmm. Jeg vet at jeg jobber jo i Petremorgen for eksempel, som ja. Gjør at jeg må søve på litt sånn rare tidspunkt for å holde det gående. Når er du opp og nikker da? Jeg står opp 4:50, ja. 4:50? Mm-hmm. Ja. Jeg tror vi lever på ulike tidspunkter i løpet av døgnet. Det tror jeg. Jeg har ikke ord på hvor mange ganger jeg er våken når du da står opp og legger ja. Meg når du drar på jobb. Ja, ikke sant? Det er det du gjør. Jeg er turnus den veien, ja. Ja, og den har jeg hatt mange ganger i mitt liv også. Men jeg er relativt tilpassningsdyktig. Jeg skal nok ikke jobbe i Petremorgen hele mitt liv. Nei. Men akkurat nå så går det fint. Jeg koser meg med det. Fordi du begynte å studere oppe i Trondheim. Ja. Fikk jobb i studieløpet. Var det derfor du slutta med studiene? Nei, jeg skulle bare slutta. Ja, ok. Jeg var bare, det her går ut. Så begynte jeg å jobbe i barnehage. Ok. Og så begynte jeg å jobbe i bar. Ja, du startet en bar med noen kompiser. Var det ikke sånn det var? Ja, ja. Ja, etter hvert så startet jeg en bar også. Det var jævlig gøy. Åh. Og så begynte jeg i P3. Og da var det en søknadsprosess som du ikke kunne vise til noe som helst, men du fikk jobben liksom. Jeg hadde gjort en del ting gratis. Jeg hadde skrevet litt for liksom, natt og dag og en par sånne greier. Ja. Mest for å bare vite at da har jeg noe å vise det. Ja. Og så hadde jeg snekket meg inn i studentradioen i Trondheim, selv om jeg ikke studert. Ok. Hva er det som får... Det er mye rart her nå. Ja, det er veldig mye rart. Ja, og da hadde jeg noe å vise det. Og så tror jeg gjorde et godt intervju, fordi da hadde jo jeg selv hadde masse intervjuer siden ja. Vi drev din barn. Så jeg visste litt hva man ser etter. Ja. Det er mitt første og eneste intervju. Wow! Og da var du hvor gammel? 26, kanskje? Ja.
Og så begynte jeg å jobbe i P3. Oppe men, i Trondheim oppe da? I Trondheim, eller, ja, mm. Med Urørt og musikkprodusent, da heter det. Det er liksom dem som velger ut ja. Hva som spilles på P3. Og så har jeg bare gjort masse forskjellig. Og på en måte alltid bare vært frem på hvis en mulighet har bydd seg liksom. Så er jeg sånn, yes, der er det ingenting som skjer. Nei, og det er det, det er en av, hvis jeg liksom kan si en viktig og bra ting om NRK, så er det sånn, det er et helt fantastisk sted for unge folk som tør å være litt frem på. Ja. Fordi det er så trygge rammer, men du kan på en måte være litt bias inni de rammene. Så det var jo sånn, heia fotball for eksempel, det kom vi jo på selv, og sjefen sa til slutt ja. Mm. Så uten det så er det ikke sikkert det hadde vært i NRK så lenge hvis ikke vi hadde fått lov til å holde med. Nei, for du har jo da kombinert musikk og fotball i Norges største mediehus, basically. Ja. Og det er jo... Og det er de to tingene jeg synes er gøyest. Ja. Så ja, sånn sett superprivilegert, men også jeg er klar over at det er jo fordi jeg selv har på en måte vært... God. God, eller, og, mm. men også bare... Jeg har tenkt, hva er det jeg synes er gøy? Ja. Jeg har lyst til å jobbe med det. Da jobber jeg også litt ekstra. Ja, for det her er fotball. Jeg vet ikke, har det liksom vært til tidligere en side hustle? Eller ikke hustle, men litt sånn... Ja, det er vel, det er fortsatt det. Det er, ja. Jeg har på en måte da fortsatt kun 20% stillinger. Det er egentlig bare, ja. Jeg går inn i studio. Mhm. Og så spiller vi inn, og så går jeg ut igjen. Det ja. Er på en måte min jobb. Ja, stemmer. I Heia fotball. Og så har jeg jo selvfølgelig gjort flere ting, og kanskje ting som jeg, altså, som jeg ikke får betalt for da. Byttes nå som og Madison ut. Og nå skal han være kapten, ja. Det blir spennende å se om kapten kanskje får rødt kort i dag. Ja. Men er det både Madison og sånn som skal ut nå? Høybjerg kommer inn. Oi! Ja da. Er det Totten som går for uavgjort her? Nei da. Richard, jeg... Orker ikke ja. At Richarlison skal avgjøre det her. Det Jesus gikk da drar jeg ut fra min egen leilighet. Så kan du sitte her. Da blir jeg igjen. Men har du trua på et Tottenham-trofé innenfor nærmeste fremtid? Ja, det har jeg faktisk. Hvor tror du det kommer? Er det liksom en ligacup? Er det en FA-cup? Er det europeisk? Jeg ser for meg at det første troféet som Tottenham tar, det er Europa-ligan. Du tror det? Mm. Jeg tror, men det er jo et cup. Så som det er satt opp nå, så er det et cup-lag i form av at de kan slå hvem som helst ja. på gode dager. Ja. Og gi litt sånn, det virker som de, ja, bare sånn den kampen her da. Mm. Mentaliteten har forandret seg. De gir litt faen. Ja. Så en FA-cup eller en Europa-cup kan fort skje, altså. Den her ligatitteren, det er ingen som... Tror på ligagull før nei, Pep må gå. Pep finner på noe. Orker ikke mer. Altså, dere hadde jo med full respekt tru på det i fjor. Ja. Men så fikk dere jo. Jeg synes det hadde blitt for dumt å ikke ha trua. Ja, men så fikk dere jo oppleve hva ja. Det er da. Å ha trua. Selv om at jeg hadde trua, ja. Så var jeg veldig beredt på at det mest sannsynlig kommer til å skje. Ja. Men det var sånn. Det er så lenge siden man har vært i title race. Ja. Jeg vil bare være med. Ja, jeg vil bare nyte det ja. mens det foregår liksom. Nei, men det pep-kjøret der altså, det er helt komisk. Og han gjør noe nytt hele tiden. Ja, altså, bare se på den kontroversen rundt Cancelo. En av de beste bekkene i hele verden, om ikke den beste. Og så bare, nei, vi klarer oss uten han nå. Ja, ja. Det er ikke noe stress. Vi har sluttet å spille med backa, vi ja. Skal bare spille med masse midtstoppere. Og så skal vi ha midtbanespillere som ikke er så gode til å sentre lenger. Men ja, de passerer folk. Ja, det er helt riktig. Det er mitt nye triks nå. Jeg tror bare Pep er sånn mentaliteten som keep them guessing. Ja. Og, så, ja, ja. Og så bare tar det derfra. Nunes og Kovacic er liksom bare en episk midtbanelogo ja. Nå. Det var ingen som så den kom. Åh, det er touch det er fra touchen. Dansken. Men var det med vilje, det spørsmålet? Ja, dansken prøver på mye rart, så det er det ingen tvil om. Men det er flere som hadde bra touch i Tottenham. Jeg fikk inn et spørsmål fra Franco, ja. Fantasy-rådet. Ja. Berbatov eller Ginola? Åh, fytti. Oi, oi, oi. Altså touch-messig så er det jo enkelt. Da er det jo Berbatov ja, den er any day. Men Ginola, altså han har jo bedre hår enn Berbatov. Ja, det må man ikke glemme Var... Men det er langhåret og elegante begge to da. Ja, det er det. Altså, det var pure sex fra David altså. Men var det Gjesten Villa at han kjørte den der fat feiringen, eller var det i Tottenham?
Det var vel noe sånn mediekjør om at han ja. På seg, og så står noen flekser. Jeg tror kanskje det var i Villa, altså. Ja. Jeg husker det bare så vidt, men det var veldig funny, og det er en sånn ting som var gøy med begge de spillerne. At de tør å gjøre litt sånn ekstra ting. Mm. Nei, hvis jeg skal velge, så må det nesten bli Ginola. Han dro til United. Godt poeng. Det var en periode der Tottenham var bare sånn, ja, så har spilleren vår blitt bra. Hvem er den andre bra klubben i England som har lyst på ja. Nå da? Her, ta han da, nå er han jo ordentlig. Sharing, er vi klar der da? Der er jo, altså, Tottenham og Arsenal. Mm. Min sammenligning, nå skal jeg til superheltuniverset. Ja. Loki and Thor. Ja, ja. Det er et brorskap inni der. Ja. Men det er et hat. Det er godt poeng. Ja. Altså, jeg trenger ikke å si mer enn Robin, så skjønner du skjønner jo. Det er akkurat det. Hvordan det føles. Og du har jo City-regler også. Det var jo et City som bare kjøpte alle spillerne på det verste tidspunktet, egentlig. Ja. Sånn, ha det bra, Sanja. Ha det bra, Nasri. Ha det bra, Klichy. De tok liksom stammen, da. Ja. Så måtte man begynne å rebuilde litt. Vi hadde en greie gående her, så kom City. Ja. Ja, men vi er jo, det er liksom brødre som ikke er brødre. Ja. Som hater hverandre, men som man kan, og jeg vil jo, det er ingenting som har fått meg til å le mer enn at Arsenal hadde rykket ned, for eksempel. Nei. Men samtidig, den påfølgende sesongen, ja. Så hadde det vært tomt. Det blir litt kjedelig. Ja, da hadde jeg suttet der og bare, men hvor er Arsenal? Ja. Det er jo litt som LSK og Vålerenga også. Ja. Elsker å hate hverandre. Ja. Det er sånn det skal være. Åja, 100%. Og jeg har jo vært ærlig på det hele veien, at det finnes mye større fotballnerds ut der enn meg. Folk som kan mye mer, som skjer med fotballnerds. Men det er noe med å kose seg med det også. Det er noe med å kose seg med det. Cirkuset rundt, der er du veldig. Og det, jeg er helt enig. Jeg synes jo sånt er gøy. Og det er derfor, når folk da liksom stiller sånn spørsmål, hvorfor jobbet Tete med det der under VM, for eksempel, sånn. Ja, men du gjorde god figur under VM, altså. Ja, men det er veldig godt å høre, men da sånn, jeg skjønner at det ikke er for alle, og det vil jeg heller ikke være. Men da er det litt sånn, hvis du mener at du er bedre, så hyller jeg det, men da må du backe deg selv, sånn at hvis du ser meg på TV og tenker, hvorfor er han der? Da, veien er veien. Ja, kom igjen, ja. Let's go. Er den første som går fra din stolen og sier, du, hun her, du har sagt at du er bedre. Ja. Kjør på. Vær så god. Jeg har andre ting. Faen, jeg er helt enig. Der er du god. Ja, men det var sånn vi startet det utestedet. Vi jobbet et sted som var liksom Trondheims gøyeste utested. Ja. Men sjefen var helt jævlig. Og masse av kompisene våre gikk ut og sa, Trondheim har blitt en kjedelig uteby. Ja. Og så sa jeg og bestekompisen min, han Tottenham-supporter, så sa han bare, ja, men da må jo vi lage det da. Da gjør vi noe mer, liksom. Ja, så gjorde vi det. Det var ingen av oss som hadde penger og sånt til å gjøre det, men vi satt oss ned og forberedte oss, og liksom laget et konsept. Og så skulle vi egentlig gå rundt og gi det til folk som har penger. Ja. Men så visste det seg at tre av våre venner, de vurderte å starte dusse, for de eid allerede sammen. Ja. Og så var de sånn, ja, men da blir vi med. Litt flaks selvfølgelig, men likevel da gjorde man det selv, det tror jeg. Har du eierskap i barn fortsatt, eller? Nei, jeg har solgt meg ut. Men den lever fortsatt, og det er, jeg var der. Under navnet som du var med å... Diskoteket. Ja. Ok, kjære diskoteket. Ja, kjære, altså, jeg var der for første gang på 4 år sist helg. Ja. Det var helt surrealistisk. Ja, det gjør det. Deilig. Det er kjemperart. Det lever fortsatt. Det har skjedd 10 minutter! 10! Men jeg går og pisser kjapt, jeg. Gå og piss, du. Da skal jeg holde det gående. Altså, 10 minutter til med det her. Det spørs om vi tåler det, altså, Sander. Oi, oi, oi. Der fikk publikum vite at det var 10 minutter, da. Og det var jubel. Så det, ja, ja. Det spørs. Ja, jeg skjønner ikke hvorfor folk blir så forbannet på at det er mye tilleggstid. Men ja, mye Lerkendal-titting. Ja, så jeg har skjedd så mye sinnssyke fotballspillere fra liksom gammelt av. Var det på Ajax-kampen, som er kanskje den nyligste triumfen? Nei, den var jeg ikke på. Jeg var på Valencia. Det var da Rosenborg slo Valencia 2 ganger der. Ja, det var... Var det Karev-tiden? Ja, Siljan var dritgod. Ja. Det var ikke Karev. Og så har det jo liksom skjedd Juventus på sitt beste. Arsenal. Det er helt sykt. Altså,
det har skjedd så mye. Inter, Alvaro Recoba bare dukket opp som en sånn spiller som han glemte. Men på det tidspunktet så var han så god. Lilian Thuram i Juventus, Cannavaro, Real Madrid. Jeg skjønte Real Madrid. Hva var hele den stallen der på Lerkendal? Roberto Carlos, Zidane. Det er helt tullete. Ja. Det er helt tullete. Guti. De var på Lerkendal. Ja. Look at it now. Ja. Ja, ja. Se på det nå. Nei, så det. Og så har jeg jo vært og skjedd tysk. På White Hart. Ja, ikke på White Hart Lane. Det er jo min tristeste. Var du aldri på White Hart Lane? Nei, det er min tristeste historie. Oi. Og på en måte også vakreste. Min kjæreste ga meg den sykeste 30-årsgaven. Ok. Det startet med at hun vekket meg, og så sa hun sånn, du skal ikke på jobb i dag, det var en torsdag, tror jeg. Og så bare, hæ? Og da hadde jeg hatt bursdag på søndagen. Mm-hmm. Og så sa jeg, nei, det er en tidlig bursdagsgave. Du skal ikke på jobb i dag, vi skal på spa. Så jeg bare, ok, det er litt weird. Ja, du kan bare sove videre, ikke tenk på det. Så jeg sovner, og så våkner jeg, og hun har laget frokost. Og så er det en gave til deg. Og så sier jeg bare, du må åpne gaven. Og så sier jeg, ja, men skal ikke vi på spa? Var ikke det som var gaven? Nei, du får åpne gaven da. Så var det flybilletter til London. Å, heisann. Så jeg bare sånn, men hva skjer med spa? Da hadde jeg jo innstilt meg på spa. Faen! Jeg er jo ikke spesielt glad i spa, men da hadde jeg innstilt meg på spa. Og så sier jeg, nei, nei, det var bare en joke. Vi skal til London. Ok. Og så tante hennes jobbet i ambassaden der, så vi dro hjem til hun. Mhm. Og så tenker jeg, ja, det er jo koselig det, men hvorfor er vi her annet enn at det er bare veldig hyggelig? Altså, jeg var kjempefornøyd. Ja. Og så sier jeg, jo, det er en liten bit det her, for vi er begge glad i liksom arkitektur og leilighet, bla, bla, bla. Så hun hadde leid, ok, hvorfor skjedde det? Det ble et nei. Så hun hadde leid et helt sinnssykt Airbnb-hus i Nord-London da, selvfølgelig. Åh nei, jeg skal bare skyte inn. Jeg tror det her er full om kampene. Neida. Ok, greit. Nei, det er villere inn det. Ok. Ok. Takk. Ok. Ja nei, så vi drar dit, og så viser det seg at det huset er dritsvært. Ok. Og sykt kult liksom bygd. Så har vi en helt nydelig fredagskveld der. Vi hadde vært ute og spist, drukket, sitt liksom og hører på musikk og sånn. Og så ringer det plutselig på. Og da ble jeg sånn, what the fuck, da er det noen naba som klager på musikken. Vi spiller ikke så høy musikk, men i hvert fall så blir hun også litt sånn rar. Så det ender opp med at vi står begge i gangen, men det er hun som åpner døra. Og der står min beste kompis, Sven, dama til min beste kompis. Oi! Og en annen venninne, og bare... Surprise, ja. Gratulerer med dagen liksom. Så vi skal bo i det huset sammen den helga her. Å helvete. Og det er da min kjæreste kommer med det som er den triste, men likevel fine delen av historien. Hun hadde da ordnet billetter til Tottenham United den lørdagen. Men uka før så tapt United nei, spilt uavgjort i en FA Cup-kamp. Sånn at Tottenham-kampen ble flyttet til søndag. Nei! Og det var ingen fly hjem til Trondheim, så vi måtte komme oss hjem. Så hun måtte selge de billetterne igjen. Jeg fikk vondt av det, Jeg vet, i retroperspektiv. Ja, det er helt sykt. Ai! Men det er bare sånn, å vite at hun tenkte så langt, gjorde liksom opp for det da. Og den kampen vant Tottenham 3-0. Jeg kondolerer. Ja. Så det ble aldri White Hart Lane, men jeg har sett Tottenham to ganger på det nye stadion. Og da har det vært god kok. Jeg har blant annet sett Davinson Sanchez skår mål, og det er det ikke mange som kan si. 3-0 mot Norwich der. Å helvete. Ja, det er, men nesten White Hart Lane da. Nesten White Hart Lane. Og så er det jo det som er ding med den stadion, at den nye stadion, at den ligger jo der. Så jeg fikk jo liksom opplevd alt rundt stadion som er det viktige å gå. Og det pilssystemet ser ganske sykt ut. Når du bestiller pils, så setter du ned og så bare så fyller det opp. Det er helt konge. Men altså, for å være en ny stadion, du går gjennom sånn og så setter du på sånn chip. Det er en chip som er oppi som med magnet. Ja. Så når du tar den opp, så bare pop, så sitter den fast. Fy faen, fremtiden. Helt konge. Og for å være en ny stadion, helt perfekt opplegg. Det er også sånne små barer som er chill å sitte på etterkampen. For å se, hvis det er en tidlig kamp da, for eksempel, så kan du bare se runden på stadion og drikke pils.
Med, det er jo liksom, helt nydelig så ja, ja. Unngå køsystem og helvete ja. Og folk som drar tidlig og hele pakket. Ja, ja, ja. Nei, så de har gjort, gjort mye riktig med den stadion, altså. Åh, det... Åh, fy faen! De helser ikke, altså. Vet du, jeg er så glad for at vi har suttet og pratet om masse andre ting. Ja, takk for kampen da. Du, takk for kampen. Altså, jeg er sliten, men på en helt annen måte. Ja, ikke sant? Jeg har suttet alene i stua. Ikke sant? Eller suttet på pub nå. Åh, fy, de helser ikke, altså. Jeg er glad for at det er over, jeg. Fy faen, 2-2. Oi, oi, nå jeg... Bam. Oi, oi. Det er veldig dramatisk. Det er red lights? Ja, district. Oi, ja, det er her, red lights are on. Her snakker vi brandfakkel. Brandfakkel, ja. Innenfor fotballområdet. Vi har hatt mye ulikt. Fotballbrandfakkel? Ja. Mhm. Og her kan du komme hva enn du vil. Ok, da går jeg, da skal jeg gå hardt. Gå hardt? Ja. Åh, oh, fy faen, men det må jo være kontekst her. Men jeg tror på lang sikt at fotball-VM i Qatar var bra for både fotballen og verden. Gjerne utdyp. Altså, alt som ledet opp til det, mye forferdelig. Mm. Altså, menneskeliv tapt og så videre. Men det er heller ikke det første fotball-VM-et de siste årene hvor det har skjedd. Skjedde det i Russland? Shoutout til Russland, shoutout til Brasil. Mm. Der var det, uten at vi har nok kontroll over det, fordi man ga faen, ufattelig mange som mistet livet. Sør-Afrika, mm. Altså arbeidere verden rundt, også Europa, har mistet livet når man har laget fotballstadioner og mesterskap. Men det frigjør ikke noe fra Qatar. Det jeg mener er at det brakt Vesten nærmer Midtøsten. Mm. Det ga mange gode mennesker i Midtøsten en stolthet som de fortjent. Mm. Og det satt søkelyset på veldig mange dårlige mennesker i Midtøsten. Uten det VM-et så hadde vi nok aldri hatt det. Og en av de beste øyeblikkene til å forklare det, det opplevde NRK-korrespondent Jamal Esmal, en av de beste journalistene noensinne. Mm-hmm. Han fortalte at han var på en fanzone i Qatar, hvor det var stappet med folk. Så første gang igjen, så er det en DJ som bare blæste på partymusikk, okay. I pausen, okay. Mens høydepunktene ruller over skjermen, før han plutselig stopper musikken og sier it's prayer time. Da er det bønnetid for muslimene. Det som skjer når bønnetida foregår her, er det jeg, eller det som gir meg håp da, for okay. Fremtiden, for menneskeheten. Ja. DJ'en og de muslimske fotballfansene som er der, de ber, mens de vestlige supporterne går og kjøper øl. Skjønner du? Vi er et skritt nærmere hverandre da. Ja, vi er det. Jeg mener at, for det er det... Det er jo kulturforskjeller. Det er så mange kulturforskjeller, og vi som sitter her i Norge må huske på at vi ligger såpass langt foran store deler av verden, mm. Mye fordi vi i Vesten har tråkket på dem, tatt ressursene deres, mm. At hvis du forventer at en muslim fra Senegal skal boykotte Qatar, han har så vidt muligheten til å leve i sitt eget land, mm. Men han har en stolthet overfor fotballlaget sitt og sitt eget land ved at de gjør det relativt godt i det VM-et da. Så hvis du ikke klarer å se at det er for tidlig for dem å snakke om den type menneskerettigheter når de kommer fra et land hvor det er et stort problem selv, mm. Altså, og du trenger ikke å gå til Afrika, du kan bare ta en tur til Sør-Amerika, Argentina, landet i grus, ja. De vant VM, noe av det viktigste som har skjedd for dem, fordi de vet at landet er på vei åt skogen, mm. Da klarer de å være med i en debatt om menneskerettigheter. Selvfølgelig ønsker man jo det, men det er ikke, there's a time and a place da. Yes. Så jeg tror vi kan sitte igjen om flere år og tenke at det her kanskje var et skritt i riktig retning, mm. Selv om det selvfølgelig egentlig aldri skulle ha vært. Så det er min brandfakkel. Men jeg synes den er fin, ja. Og måten du argumenterer for den også, jeg skal like å se mange gi mye motstand til den. Ja, og når det er sagt, selv om det er brandfakkeltid, så er det sånn, jeg respekterer dem som boykottet. Jeg vurderte jo boykottet selv, mm. Men jeg endte opp med å jobbe med det. Og grunnen til at jeg havna på det, det var at hvis jeg skal være imot Qatar
Og hvis jeg er forbannet på det, da må jeg nesten se på hva som foregår der før jeg sier det er nok, eller det er feil. Og når jeg så på det, så ble jeg dritforbannet på FIFA og på mange ting i Qatar, men jeg fikk også en helt større forståelse om hvordan verden fungerer, og hva vi kan gjøre for at verden skal bli bedre. For det er jo mange som sitter på gjerdet og bare boykotter for å boykotte, fordi det var det, man skulle gjøre, liksom. Det er enkelt. Mange boykotter fordi de vet masse, men de aller fleste boykotter fordi det føles ut som... Det er litt som å ha en sånn profilbilde på Facebook med Chesui etter det. Jep. Og det er jo å ha gjort sånne ting, men det er for enkelt. Ja. Det er lettvint, liksom. Jeg er helt enig. Legg ut en svart firkant på Instagram, og bare... Ja. Det blir for enkelt. Så det gjorde jeg, beklager. Ja, jeg også gjorde det. Ja. Og så tatuerte jeg den. Ja, du har det. Ja, da ble jeg uppet det litt, ja. Og så har jeg snakket mye om det, men ja, sånn er vi. Alle tar snarve av og til, men akkurat på den biten med Qatar, sånn, så følte jeg at det var litt for mange, som tok for mange snarveier. Ensidig vinkling, føler jeg også, det var mye av. Ja, spesielt i Norge. Det var ikke villighet til å se på liksom, hva er det som faktisk er greia her. Ja. Det var bare sånn, ok, da er det bestemt. Ja, og det er... Og så var det veldig gøy å se at det kom flere og flere meninger utover i mesterskapet. Gruppespillet, ja. De fleste holdt kjeft. Ja. Men litt mer under utslagsrunden, og finalen så jo alle på. Ja, ja. Og det var, altså, hvis man skal legge alt annet til side, tenkte at vi fikk oppleve den finalen. Det er det sykeste. Ja. Den finalen. Og bare perfekt storyline i forhold til Messi. Og ja. det er vakkert, rett og slett. Ja, det er helt, helt rått. Nei, det er en god brannfakkel. Det ble godt og varmt, da. Ja, du gjorde det. Ja, og en jeg også. Men den, og da er det lyset på deg. Da er det meg, ja. Gi meg en brannfakkel. Men den er jo ikke helt i det området. Men det kan være en brannfakkel du er enig i. Jeg tror de unge er uenige. Ok. Kappa er den beste draktsponsoren. Oi, de produserer best drakter i hele verden. Ja, ja, ja. Og jeg har lyst til å være enig. Men? Men det er et men her. Og det jeg hjelper med nå er at jeg går gjennom mine favorittdrakter. Du er jo en Parma-fyr. Den Parma-drakta er helt sinnssyk. De Parma-draktene også. Du har vel to, tre? Ja, jeg har et par. Ja. Og det er jo... det er ikke kappa. De har jo hatt kappa dem også. Ja, det er noe sånn... Jeg lurer på meg, er Fila? Ja, faen, det er Fila det. Nei. Nei, det er jeg som er kappa. Champion. Det er det? Merke champion. Ja, og den drakta er så beyond. Ja. Så det for meg er liksom sånn, hvis vi skal gå inn på sånn beste draktsponsor, ikke på grunn av at de har hatt flest eller noe sånt, ja. Så er det nesten så at jeg vil si at champion er over. Fordi det er også, det var et så fett merke før. Ja. Åh, shit, men kappa er bra. Altså. Nå, kappa er jo en italiemann også, ikke sant? Ja, det er det. Italiemann også. Kappa, jeg har ikke Venezia kappa. Fordi jeg ville innom Italia litt for din del. For du er jo en Italiamann, ja. I forhold til Parma. Jeg vet ikke hvem som du setter høyest der. Crespo, Rui Costa og gjengen. Altså, Parma har jo hatt alle innom, ja. Buffon har vært der, ja. Chiesa har vært der. Er det klubben som er nest nærmest ditt hjerte? Nei. Nei. I Italia så er det AC Milan. Det er det, jo. Ja. Helvete, jeg trodde det var Parma, ja. Nei. Men nei, all over the place. Og, ja. Og det mener jeg, det kan jo også være en brandfakker, da. Jeg mener at folk faktisk bør heie på flere fotballag. Ja. Nok en gang handler om ting som er større enn deg selv. Men du, da får du plukket litt fra forskjellige verdener, ja. Liksom. Det er veldig svagt der når det kommer til fotballdrakter. Ser du den ene grønne drakta der? Ja, men hvis du går enda litt lenger bort. Nigeria der. Her har du... Oi. Og så har jeg kjøpt en United bortedrakt. Palmeiras. Du har til og med en United bortedrakt. Er den her, eller? Stemmer. Der, ja. Den er meget god. Det eneste... Og hva skjer her? Er det en Argentina? Den som jubileves drakt. Det er sånn... Ja, det er sånn... Ja, ikke noe de har brukt. Å, Santos! Ja. Oi. Ja, du har mye fekk, og det er sånn, det er også, jeg også har masse fete drakter fra klubber som jeg ikke nødvendigvis har heia på, men... Ja, for vi møttes jo på Slottsfjell, da gikk jeg med Venezia-drakt, ja. Du gikk med... Hva da, på Slottsfjell da?
Hadde ikke du, jo, jeg tror du hadde Tottenham borte den, ja, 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 ja. Med, den syredrakta, ja, LSD-drakta. Men jeg synes sånne drakter gøye, altså. Ja, ja, mer av det. Det har blitt mye bedre, men, og det skal jo sies, jeg er jo en Nike gutt som sko-sneakers-messig har et sneakers-problem. Men sånn, vi sitter jo begge nå i, ja. Altså 90-talls Adidas-drakte, tidlig 2000-talls, er også noe av det sterkeste. Ja. Nei, jeg er Adidas-mann der, ja. Men kappa, det de har produsert i det siste. Ja, ja, nei, altså, det er en brandfakkel, jeg liker den. Og for dem som er litt yngre, kom igjen, bare følg med litt, ja. Bare, en dag, altså, ja, en dag. Så skjønner du det, ja, ja, ja. Så kampen, 2-2. Det var mega gøy. Helt fantastisk. Ta og sjekk ut Tete på alt. Sjekk ut Heia fotball. Sjekk ut Petre morgenshowet som, ja, som ruller og går, ja. Og ikke minst, sjekk ut nye bokutgivelsen fra deg også. På onsdag kommer boka. Det er mulig å forhåndsbestille også med signatur nå. Ja, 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 ja. Det, og det må, gjøres, det må gjøres i dag. Billig pris og signatur for både meg. På søndag. Ja, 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 for den er ute litt senere. Ja. Når er den ute da? Jeg sier at den kommer innen 3 dager. Så den er inne, ute. Ja, da er jo boka ut da. Ja. Da er det bare kjøp. Løp og kjøp. Ja, løp og kjøp, ja. Den er dritbra, ja. Jeg er innabil, men det er den beste boka jeg har skrevet. Ja. Eneste. Det er den beste boka jeg har skrevet, ja. Det er der vi legger den. Hold lakene rent, og så ses vi neste uke. Peace. Come on, you goodness. Goys. Ha, det var gøy da.